Vi begynner her. Vi kan godt begynne her. Vi kan godt begynne tidligere også. Vi får se. Du velger ut hvor vi begynner, bare ikke blir noe av det vi pratet om veldig tidlig. Det var veldig internt og om cageballen som du driver, fotballcagen. Mm. Så det, da var det litt sånn, ikke baksnakking, men det var jo... Det var fremsnakking. Det var trekk og personlighets trekk og signaturer som da i cageballen. Ja, det litt sånn som cagen som Las Vegas. Det som skjer på cagen og blir sagt der, det blir i Nydalen. Har du snakket om cageball tidligere i denne podcasten? Veldig lite. Ja. Jeg prøver jo å snakke minst mulig om meg selv, da. Ja, men siden begge er involvert, og du er jo på en måte administrator og koordinator og ekstelark. Det ikke så mange som vet om det. Det ikke det. Det litt hemmelig. Det noen fotballfolk vet det, men jeg husker du snakket jo om det når du var i Heia fotball. Ja. Så ble du spurt om det, for de har jo fått litt nyss i at liksom, det folk synes er gøy er liksom at vi har med noen stjernespillere innimellom. Ikke ja. Liksom på en måte det jeg synes er spesielt med det, som er at det er så mange tullinger som er villige til liksom, bli uvenner maks i 45 minutter og så venner etterpå. Ja, ja, for at det det som greia, at hvis du har spilt fotball regelmessig hele livet, om du har spilt i tippeligaen, eliteserien eller tredje divisjon, så på et eller annet tidspunkt så blir man jo litt lei av det. Og at man gidder ikke å trene så mye med det man har holdt på med siden man var barn. Men så det jo en gjeng da på din gruppe, så jeg involvert, og tonangivende. Hvor det gjeng med folk som er like gira nå i rundt 40 da. Ja. Fra 36 til 44, sånn cirka. Mm. Der det ligger, en range av alder på den gruppa. At alle er like ivrige og like idioter som man var da man var 22 år. Og det folk går hjem midt i treninga fordi jeg får banna på en avgjørelse ja. Som ble gjort, meg selv inkludert. Gikk hjem på hens. Jeg overrasket hvor mye temperament det i deg. Jeg husker ikke, første gang du viste temperament i vår cage-gruppe, da var ikke jeg til stede. Nei. Da kom du på kant med en fyr, en sørlending, ja. Og så kom du ikke på cagen på 1,5 år eller noe. Nei, det var, tror jeg var 1 år, ja. 1 og 2 år? Ja, 1,5 år. Mellom 1 og 2. Jeg skjønte liksom, for du sa liksom aldri, og jeg skjønte kanskje, var det en krang, jeg bare orker ikke å se trynet av en fyr mer. Ja, det var en fyr som var, det var sånn, du vet, du har spilt, ja, kanskje mellom 2. til 4. divisjon, og så har du fått en vanlig jobb, så du har ikke også satt sammen på fotball noe, ja, samme som meg på en måte. Men så går du inn, og så tror du er, verdensmester. De fleste vet sånn cirka hvor i landet hvor de ligger sånn, kvalitetsmessig, ferdighetsmessig. Men det er noen som ikke skjønner at de er dårligere enn det de er, eller i hvert fall ikke noe særlig mye bedre enn det de er. Da. Mm. Og det at andre tenker at vi faller, jeg er så mye bedre enn deg, og står og hever med armene, eller veiver med armene, og at det liksom er noen andres feil, så skjønner jeg ikke hvorfor de som tror de er bedre enn de andre, trøkker til litt og tar litt ansvar, og viser at jeg er best. Ja. Men han bare sa, hva skjedde der, hva skjedde der? Ja, men du er dritt dårlig du også. Du gjør ingenting her i dag. Og jeg har mine ting, jeg har spilt fotball hele livet, og er helt overleit ferdighetsmessig. Gruppa vår så er jeg jo en medium spiller, for der er jo gamle elitespillere også. Men jeg vet akkurat hvor jeg ligger, og hva er jeg bra på i denne gruppa. Det er noen som ikke har selvinsikt til å vite hvor de er på skalaen. Da. Det er jo et cage-spektre, det er jo en egen greie som har begynt å komme utviklet nå. Cage-spektre? Ja, cage-spektre, ja. For selvinsikten, hvem er du i cage-spektre? Altså, hvor ligger du? Er du? Hvor god er du? Men det som er litt fett med cagen, det er jo at, det, for å si det som ikke henger med her, da, det er jo 4 mot 4 indoors cage. Ikke forveksle med sånn halvgay basketfotball, sånn heter det? Street football, da. Sånn som off-pitch i Oslo. Sånn, og så er det heller ikke sånn cageball, at det er sånn der slåssegreie. Nei. Det er langt unna. Veldig, veldig lite. Det er finspill, faktisk. Cageball er at jeg bruker vegger. Ja, og kunstgress, og nett i veggene og i taket. Så ja. Ballen er jo spill i hele jævla tiden. Ja. Det er jo, vi har hatt masse futsal-eliteseriespillere inne, vi har tippeliga-folk, og alle sier at de er så sykt imponerende på tempo. Da. Ja. Det tror jeg er en blanding av både formatet og den der tulling-gjengen som jeg har samlet inn. Ja, du får veldig mye igjen på innsats. Ja. Så hvis du er, jo mye dårligere teknikk du har, og jo hardere du jobber, så kan du liksom komme litt sånn, ja, gå med hevet hodet ut derfra. Da. Ja. For at du har... du kan jobbe deg, det er mestringsopplevelsen, terskelen for mestringsopplevelse
är lav. Mm. Så du kan gå in, göra en insatt jobb och du får bort I ballen mycket så du får många chanser. Du kan bomma mycket men du går inte där utan att skåra ett mål liksom. Det det du spelar I 45 minuter till en timme så du kan inte gå utan att skåra eller ha en backfall assist. Då måste du sluta. Ja, jag tror inte var så långt undan själv alltså för jag ligger ju bara bak där och kokar som sviper och så någon ligger och lägger sig naturligt bak där men de flesta är ju på något sätt. Jag har lite mer offensiva fibrer I kroppen. Men det är ju det som du säger då kommer ut på en elvebana efter att ha spelat massa cage för det är ju jävligt gøy adrenalin. Du blir sur och glad med 30 sekunders mellanrum då och få käft liksom men på elvebanan så bara sån det är sån av och till så kan du bara sån löpa runt där bara ja. Sån i linjen din. Jag hade ju ett mål om att spela fotboll till jag blev fyllt 40 helt till jag 40. Elver. Ja. Så jag spilte ju elver till det. Men sista året så Da, den banen blir jo større og større, ikke sant? Altså, den blir så svært, for den like. Altså, den begynner som smågutt, da. Ja. Så den jo dritstor. Mm. Og så blir den mindre og mindre, for du jo mye mer, altså, du mye mer på, og mer ja. Påskudd, og mer, bedre trent, og du jo, har jo en helt annen giv og drive på fotballbanen. Mm. Og etter hvert kommer du til et visst punkt, og da blir den banen større og større igjen. Så det på en sånn, ikke en Benjamin Button, men det på en måte du kommer tilbake til der du var som barn, at banen jævlig mye større enn en... Alle begynner å lobbe og sånt igjen, når du blir mye gammel, for keeperen ja, var ikke riktig. Jeg hadde masse, altså mye, jeg har alltid vært spiss, og det der bakrommet da, så, som jeg var mye I, bue og V-løp da, som vi kjørte mye. Bue og V-løp, ja. Altså det V-løp, altså du møter spillere, og så ut igjen da, som en V, eller så det jo da en lengre bue, altså... Du möter få trekke på deg forsvarsspillere och så drar du på langløp da etterpå, ikke sant? Mm. Og det der, det jo drittungt. Så hvis du har en sånn 13-14 bu og V-løp I løpet av en kamp da, og så får du ballen tre av de, og så får du kanskje gjort noe ut av det et par ganger. Så det er kjedelig da. Ja, det jo det. Da du 90 minutter da, hvor du det mest så du jo... För du orkar inte och jag fick inte ballen nå. Varför ska jag ta det löpet igen till? Eller varför ska jag in I fältet? Varför ska jag på första stolpe? Varför ska jag lägga mig riktigt I fältet? Mm. Kommer vi 16 meter och så ska jag säga I boka, jo du ska på första stolpe. Första man I fältet ska på första stolpe och så ska de andra komma I fältet bak. Ja. Och då måste du bretta upp armarna. Så måste du löpa fram till första stolpe för det kostar mycket. Mm. Så bara kommer första stolpe, så kommer inlägget bak på de andra. Så gör du det en 7-8 gånger då. Ja. Då blir du stående bak. Men du hadde et helvetes temperament på elven. Når du spilte for bygdemonolitten, var det andre laget til bygdemonolitten I, ja, det var jo, sjette divisjoner da? Ja, bygde B som vi begynte med I femte divisjon, og så spilte vi der en stund, og så startet vi et nytt lag I åttende eller niende. Der var det akkurat som du hadde enda et nivå av på en måte litt sånn der kjeftsmelding da. På en måte sånn at nesten sånn Vidar Iset vi hadde hevet øynbryn. Når du og han der VG... Rakel, vad heter han? Shamel Rake. Ja. Dere to, der var det mye volym da. Han fikk vel rødt kort en gang fordi han hadde på seg bøff. Seriøst da. Ja, altså, han kjefta han på han. Og så fikk han rødt kort mot Oslo Døves. Oslo Døves, det var et fotballag, så de var døve eller stumme. Mm. Så det var noen som mente at det var tjukk I huet, var det en sa? At det gjorde sånn, han var helt tjukk I huet. Og da var det en som sa, han gjorde det fordi han hadde krøller, han var afrikaner. Så det var, da fikk en som ble gjerne mye krangler, for det var rasisme. Ja. For det var noen som sa at, så ble det mye krangling etter det, og Shamel Rake da, skulle si fra da at når han mente at han bare tjukk I huet liksom. At han bare var uenig med noe så det var veldig vanskelig og de var døve ikke sant? Så du synes så du på en måte hvordan skal ta det det hvordan skal ta en sånn en gruppe med et handicap da og de nei så det endte med at Shamel Rake fikk da rødt kort mot Oslo Døves og det kjipt å ha på CV'en da Men det ikke det du spiller en Harari United liksom, som kommer med sånne pinner og har ett bein og to unning armer og så får du rødt kort mot de på en måte jo litt kjipt, selv om de var jævlig å spille mot, så Oslo Døves det er det giftigste laget jeg har spilt mot noen gang Man mener giftig sånn at de var sein I taklingen ja, de var støgge liksom det var det. De var fæle, ufyrselige
Ja, nej, jag spelade mot Getty när en bedrifts fotbollskamp 7 en gång. Ja. Det var ikke de som var bare ledelsen, det tror jeg var håndverkerne, eller disse her montørene, for det var noen tattiser opplagt, sier jeg, og de klepte ned, altså. Men det styggeste jeg spiller med, tror jeg, brandvesen og politiet i Trondheim. Ja. Det, altså, det var noe av det jævligste, altså. Ja, det var helt krig, altså. Ja. Men det var grus. Ja, altså, jeg, men bedriften, sånn, jeg sluttet med, men jeg har begynt med 7 nå, da. Ja. 7 fotball, så jeg spiller en del 7 fotball på Gryner, sammen med andre gjengen som jeg begynte å bygde med, som også startet et nytt lag på Gryner, så nå spiller jeg Gryner 7 fotball. Det sånn der, når en kompisgjeng blir liksom så samspilt, så det alltid en som kommer, vi skulle ikke starte 7 lag ja, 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 ja. På cage nå, så det sånn der, vi skulle ikke se på gjengen her da, skal ikke stå 7 lag, bare, jeg vet hvor mye tid jeg bruker på å samle etter 2 cage-økker, liksom, så det, ikke gjør det. Det for noen andre. Og lagleder, så han som her, ja, Tor Aksel Bolle, som sjefen for Gryner, han sa når han så på den episoden av Bordtenniskameratene, som jeg har startet med på VGTV. Ja. Så sa han, det deilig å se. Jeg kjenner meg veldig igjen når jeg har ladeleise, og det der irritasjonen og det temperamentet man får da, av folk som kommer for sent og ikke ringer og sier fra, og smeller at de ikke kommer 5 minutter før, og bare, nei, jeg kan ikke i dag, jeg. Ja, men faen, vi 9 stykker. Ja. Så det var godt at det traff noen da. Men han der, jeg skulle fortelle, si noe om det der. Ja, jeg har gjort bedriftsfotball. Mhm. Jeg, for en del år siden så jobbet jeg på Norwegian, IT-avdelingen der. Da var, spilte jeg på IT på bedriftslaget til Norwegian, også ved siden av bygde. Og da spilte jeg mot Ila kretsfengsel. Mot de fengselsvaktene, eller? Nei, nei. Innsatt, ja. Innsatt. Oh, ja. Det, jeg har jo krøller når jeg forlenger, så får jeg ganske krøllet år. Mm. I hvert fall, nå har det blitt litt mindre, nå har det mer sånn fall. Ja, det ser bra ut nå, altså. Ja, den bedre, for den har klippet meg, den nyklippt. Ja. Men jeg pleier å ha litt mer krøller, og før så har jeg mye mer, men nå har det blitt litt, hårstrå har blitt litt tynnere, litt mer flisette, hårkvaliteten har gått litt ned. Så da blir det ikke så mye krøller, det blir mer fallbare. Ja, ser bedre ut av meg de, da. Så de stod på sidelinjen og så ropte de, Kølisø! Ropte på siden for å tirre meg opp, og det var pigghakka av Aril Tørst og ketchup, og han ene prøvde å skalle ned keeperen, og det stod vakter på hver hjørneflagg, midtbane og hjørneflagg. Så det var jo, det var 6 vakter da, som så på denne matchen, og vet hvem som spilte ving? Nei. Viggo Kristiansen. Ja, det var, ja. Jeg skulle ikke si meg som det må være en av de drøyeste. Han spilte ving? Ja. Altså, men det der må jo være direkte ubehagelig, da. Jeg synes det var spesielt. Ja? Så du var om å spille på den siden? Men du begynte å spille fotball, så glemmer man litt hvor man er, og man blir jo da, som vi snakket om, litt kort lunt på fotballbanen, og bare er midt oppe i kampen, setet i orkanens øye. Fy faen. Men når du er det med de innsatte, og de som spilte fotball der, som pløyde jo ned det der bedriftslaget til Norwegian selvfølgelig, de, altså, vi var jo lemlesta da vi var ferdige. Så det altså, dyr å fyre seg opp der, det bare var kuttet vi ned med. Så da jeg fikk ballen, så var det sånn, hvem har jeg rundt meg, hvor kan jeg løpe? Og så bare med en gang det kom noen, få spilt den, eller bare få fyre av et skudd også. Men er det hele røkla med sånn håndhilsing og... Si takk for matchen til alle. Ja, vinket til de der oppe i fengselet, oppe i vinduene. Satt her, hallo. Det var helt rått. Ja, det var en opplevelse. Det var en opplevelse det også. Men de var tøffe. Men det er ikke noe mindre harde enn å bedriftslaget til politiet og brandvesen også. Men jeg tenker, det er jo et eller annet med det der så felles. Prukte skurke, vet du? Ikke langt fra hverandre. Nei, det er ikke det. Nei. Nei, det er samme ula, sier. Men det er jo et eller annet å få det der aggresjon ut. Da. Det er noen sånne der cage-koner som har sagt sånn, hvis ikke han drar på cage-løpet i uka, så blir det et helvete hjemme. Ja. Jeg merker det selv at jeg har fått ganske kort lunte når hjemme og ikke har fått liksom, stima litt ut på cage-en. Da. Jeg tror det er derfor vi samles der, og har vært der i mange år, er at vi er i en... segment, personlighetssegment. Mm. Altså vi trenger en trening av favorist, for jeg vet ikke at det er noe sånn. Det er noe energi og noe mer trøkk der enn kanskje hos andre. Altså, vi bruker mer energi når vi er våkne, tror jeg, enn de fleste andre møter. Og jeg kan ikke skrive under alle som er i cage-en, men mange av de kan jeg liksom kjenne meg litt igjen i, altså noen deler av disse folka. Det eneste som jeg ser faktisk imploderer der, det har vel vært Magnus Carlsen, tror jeg. Altså, han virkelig, på både han tror jeg er den som imploderer aller mest, og kanskje den som blir mest forbannet på seg selv, av alle. Det er veldig... Det er interessant å se at liksom, han av alle
den som klikker mest når han fucker opp på banen. Og det virker jo som han en behersket fyr når du ser med sjakkbrettet, for han kan sikkert være irritert på seg selv der også og gjøre feil trekk. Men det som litt behagelig å se, det at han blåser ut og er verbal også. Du har sett det noen ganger på sjakkmatcher som han gjør den der litt sånn Den der klippeven i lufta, men så må han roe seg Det maks, liksom. Ja. Jeg var før han skulle spille VM eller noe sånt en gang, så var jeg litt forsiktig, bare så jeg ikke gå i så hardt. Ja. Men da sa han liksom, sa han til meg, jeg merker at du ikke tar inn når jeg har ballen. Så, for meg, ja, men herregud, du skal spille sjakk. Ja, men faen, jeg kan spille sjakk i rulletor der, liksom. Han sa ikke det, men det var det han mente. Ja. Altså, det ikke, jeg mister ikke jobben av å få meg en trøkk i siden i lår, en lårhøne eller noe sånt. Liksom. Men så jeg prøvde meg litt til, da, men det ble liksom påtatt etterpå at nå skal jeg trøkke til. Liksom. Så, men han, jeg liker han på fotballbanen også. Jeg liker han best på fotballbanen, jeg. Liker han? Ja. Ja, jeg liker at han virker som bare, nå får han blåst ut litt og fått klampen i bånd og litt 9000 omdreninger der. Det sånn, når det kommer veldig, veldig kjente folk inn på catchen, da, eller jeg tenker folk som god på noe annet, da. Ja. Skal spille fotball, tenker jeg, da har jeg alltid veldig lave forventninger. Ja. Der visste jeg at du hadde spilt en del fotball, ja. Så der forventet jeg liksom et visst nivå. Og liksom, men du har spilt masse 6 år nå, tror jeg. 5-6 år, det er ganske lenge. Ja, ja. Ja. Ja, det har i hvert fall 5 år, tenker jeg. Ja. Ja, 5 år er det. Ja, så, 5-6, ja. Ja, kanskje. Du har ikke du. Men første gang han var med da, da tenkte jeg sånn, ok, dette her er jo hyggelig at han blir med på nøkt, ja. Liksom. Men det var liksom, igjen et overraskende nivå da. Kanskje fordi at det var lave forventninger, men han har jo et skuddbein, og han er liksom, kanskje han er sjakkspiller på cagen, så han er vant med å tråkle seg gjennom kompisforsvarer, og se ned på ballen da. Ja. Og nå, men det var jo fordi at han, jeg visste at han kunne spille fotball. Det er veldig flaut å ha med folk i den gruppa der som skal dra med inn i dette, altså inn i orkanen Carolina, eller hva de kaller denne høststormen som er inne på cagen om dagen. Og er sånn at de synes det er vondt, eller synes det er så kjipt å få en melding eller to fra lagkamerater eller andre, så må jo ha med folk som er litt koko selv da. Men jeg har jo kastet ut et par der da, det har jo gått på noen vennskapløse og sånt da. Fordi det er sånn, litt det som med bordtennisgreiene da, ja. Det er sånn, du blir irritert når ikke de kommer opp til tida, og ja. Du har et lite lag da. Du kan, ikke, liksom, du kan ikke sparke spillere der, for det er, liksom, det er sånn, i alle idrettslag så har du meldt seg på til trening og lag og sånt. Det er veldig... Dette her er jo et, hva heter det, sånn enehersker-diktatur, hvor jeg bare har hatt sånn der... diktaturrolle, at du er med, du er ikke med. Og det, altså, det er det eneste måten det har funket på å få ut de dårlige. Ja. Og sytekopper, og de som ikke kommer, liksom, ja. De som melder seg sånn det er vanskelighetsgraden, veldig høy vanskelighetsgrad ved å være lagleder. Vær spesielt som fotballgrupper, hvor det melder seg på folk som faktisk synes de er gode nok, da. Eller har det, ja. Og så mener de andre på laget at det der er ikke bra nok, og så da er det jo null forståelse for hvorfor du ikke er blitt tilkalt mer, hvorfor får ikke jeg meldinger, sms, eller hvorfor har skjult meg på Facebook-gruppa, altså, så det skjønner jeg, men jeg har heldigvis ikke vært i den situasjonen at jeg personlig må ta avgjørelsen og si du må ut, men jeg har vært med å dytte folk utenfor skrenten. Backa ledelsen at ja, vet du hva, det valget der, det er nok riktig, men det må du ta dessverre. Jeg tror jeg har vært så konfliktsky hver gang at jeg aldri sett noen i øynene og sier du er ikke med mer. Men jeg har hatt noen sånne skikkelig lange telefonsamtaler da. Ja. I liksom midt på dagen, det er sånn, altså, hva er det vi driver med her? Det er liksom kompis hobby cage, ja. Så står vi 2 timer i arbeidstida og diskuterer etikk og liksom, hvordan vi skal oppføre oss på fotball. Ja, det er helt forferdelig. Jeg har vært i veldig mange sånne grupper, og det er jo helt forferdelig å høre på, komme hjem til da, kona Anette og, sånn, og fortelle om dette. Og det er bare sånn, du spiller i 50 som spiller bedrift, eller cageball, sammen med venner. Og det er, komme hjem og drive og mase om det en hel helg eller en kveld, fordi du har tapt 4-3.
För hon är den första som sannsynligtvis möter efter en dålig. Ja, det är det. Och vi får höra hvis jag inte har landat för att komma hem så är det ju veiving med armar och det vet du vad som skedde och massa namn som inte vet vad är en gång. Du vet han är Magne. Vad Magne? Jag snackar om Magne Björn. Ja, fy fan. Han krangla och Hens och Wolf bara gick ut och gadd inte att stoppa spelet för det vant ju den omgången sett och sånt. Och så går du och lägger dig badkar och lägger badkar. Spelar in en måndagsmotivation. Ja. På måndag så börjar det på nytt och nullstiller. Ja, det är vanligt. Det vi har spelat på bedriftslaget till Johan Golden I många år tidigare också. Ja. Parallellt med bygda då det var alltså det var glad det var inte bara det eller då var det ju Golden som höll till detta här och Sigurd von Graven spilte ju och han slutade ju. Och skrev en uppsägelsesmail om att varför han inte skulle spela mer och han fungerade inte på laget på ledelsen och varför det inte liksom han skulle vara med på detta bedriftslaget längre och så han försvann efter en lång mail då till ledelsen tror jag och jag husker inte vem som fick den där kanske jag tror det var Bolle som hade Bolle har involverat I mycket sånt Och det är magin med det grejerna där alltså det är flera såna grupper då vi ska kanske träcka in det är ju en vi har krånglat med mycket. Ja. Har du avtalat eller? Vad? Han andra vi andra gruppa? Det har jag inte snackat så mycket om men det är som sagt det är massa krångling I cage och Rolf Jensen Larsen har ju också en annan cage grupp och han har också en kranglebutt I cage. Det är han skuespelaren Ja. Ja, han mannen som knullet Yngve. Det oppfølgeren, eller? Ja, det det nummer to. Det er Ghost Lusters-versjonen. Ja. Han jo også en sånn, han på en måte en administrator, en som styrer sin egen på en måte lille gruppe, lille kohort da, noe som vi kaller det nå. Så han styrer da sin gruppe, og han, der har jeg vært med en del, og han også et clean gæren der inne. Så det er ikke alle som kompatible heller til å være med I alle gjengene heller. Så der har jeg hatt en liten pause, faktisk. men vi måtte ha en pause I cageball-forholdet, da. Ja, og trodde det med oss også, da. Så det er jo, det går liksom på rundt det der. Ja. Men det sånn, han hadde ikke jeg møtt for inntil et par måneder siden, tror jeg. Nei. Men vi har text alltså du aner inte hur långa textmeddelningsutväxlingar jag tror han vet ju inte vem jag är att jag bara en cage administrator liksom, på måndag och onsdagar och liksom så har liksom diskuterar vi vem av våra cages som är bäst då och han det kan man massa om är det möjligt vi känner inte varandra en gång nej men det för att jag krånglar och han fyrer upp det och jag blir fyrt upp och jag fortsätter att krångla om det och jag säger ju att det är forskjell på detta är ordentlig fotbollsträning detta vi är på ja. För det gamla fotbollsspelet det är ordentlig fotbollsträning men det är happing många fina ballspelare där också men det är inte det trycket men han tänker då att när han ser det så är det bara klubb och bab att det bara går I ryggen upp och det är Hawaii och det är bara långbollar I nät och sånt men jag menar när Sander Berge är med på träningen och säger att detta är väldigt högt nivå självklart det är ju skryt till oss och för vår del vi tar med oss allt av skryt självklart I en alder som vi är och spelar cageball så tar vi med oss allt absorberar allt av klapp på skuldern och då menar jag att då kan inte någon annan komma och säga att här att det där är klubb och babbo dustespill och helt sån cirkus Merano och Arnardo att man bara mäler ballen upp I nettaket när det kommer en Premier League spelare och säger att detta här är ganska bra. Ja. Det var jävligt morro. Och han säger inte det bara sån bra det här. Nej, han mente det ordentligt. Detta var bra. Att tempo var bra och tekniska färdigheter var bra. Vi har ju någon spelare på Cajun som är väldigt fysiska. Ja, fysiska och inte minst men också passar väldigt gott in I det cageformatet. Ja, såna. Ja. Ja. Jörgen Jolland är ju liksom på något en född cagespelare. Han kriger I det formatet. Men han är född att bara spela fotboll med den stilen han har. Han kommer alla han kommer att han startar med den stilen och kommer att avsluta med den stilen. Ja. Andra blir liksom, jag blir lite bättre på det, la mig lite där när jag blir gammal. Jörgen Jolland, det är tut och kör och murstein på pedalen från start till slut från han var 0 och säkert han var 89 år gammal. Han ligger I kista och är 6 fot under med under cage kyrkan. Fy fan, husker jag första gången jag fick jallanblicke. Där var det sån jag fick en smäll och du vet med min sån skadehistorik så nu är jag bara extrem safe pingle kallar vad du vill då. Hvis jag märker någonting så bara hoppar jag då så jag ska
Og det der smellen jeg fikk, den var liksom ikke, det var ikke nok til å hoppe av banen på en måte. Nei. Og så sa jeg bare sånn, nei, jeg tror jeg må kule litt, du må bare, jeg står ute resten av cagen. Og han sa ingenting, han bare sendte meg gjennom blikket, han gikk ut på banen der, for da var vi liksom i ferd med å tape cagen da. Og da kjente jeg, fy faen, dette her, det er sånn han liksom senka liksom motstanden her. Han sitter og sier ingenting, han bare kikker på oss bare. Det er bare lite nick, det er bare sånn der. Ja. Og så bare sånn, det er så tydelig at det er deg. Ja. For han får det, det, sånn, det er deg, det er din skyld. Mm. Faen for faen udulig det er. Ja, det er faen. Så, men det var deilig han kom hjem, for han var med Miami en gang der, og skårte to skjermål og fikk to tunneller og sånn, så han vet hvordan det er å gleppe han også. Det er deilig godt. Å se det beste feile. Ja, det er noe merkelig deilig med det greia. Det er godt å se, sånn er det, men sånn, det er veldig rart med fotball generelt også. Du tenker at, nei fy fader, vi tappte 7-1 i Eliteserien, eller i tredje divisjon, og så gjør du det samme i Premier League noen ganger. Ja. Og da vet du at det er litt sånn deilig at det er ikke... Man lener seg på det da, i hvert fall forsvarer seg litt med at nivået er ikke så jævlig revet liksom. Det var jævlig rått at du dro med han der Sande Berge, det var jo snakk om å få med han Ødegård, var det ikke det? Med han store ja, vi prøver jo liksom å få med, for det er liksom ordentlig å ha med. Vi må få litt matching. Ja, vi får litt matching også, ikke minst. Og så er det sånn, ja, og, hva sier de, hvordan, hva synes de, eller hvor gode er de da? Ja, det er superstømme. Det er mange gode spillere som har vært med på å spille cageball, eller kortformat som trener i VG-kjelleren blant annet, som har spilt i Eliteserien, som ikke har fungert så veldig bra på sånne. Ja, det er litt overraskende å se hvor mange toppspillere som egentlig bare kommer ned på vårt nivå. Ja. Og litt sånn Peter der... Peter Kovacs var jo, spilte VG-kjelleren sammen med Samuel Rake og den gjengen der. Ja, det var det. Da var han toppscorer i Eliteserien det året. Ok. Og han, altså, det er den største revet spilleren han har sett, jeg ikke lærer. Altså, det er det sykeste jeg har sett. Han dunket inn målet i Eliteserien, var jo helt rå. Skårte jo på alle mulige vinkler et år, og så kom han i VG-kjelleren, og så var jo, han var så dårlig. Men, for jeg husker jo sånn der... Jan Gunnar Solli var med oss en gang, og han driblet seg fullstendig vekk, ble pakket inn i en sånn god 4-mot-4 case-stil. Ja. Men han syntes det var for hardt, da, så han ville ikke være med flere ganger. Men altså, det er sånn der, var hardt altså fysisk? Ja, han syntes det var hardt fysisk. Men en av de beste... Trøkken, eller at det var mye løping? Sånn, ja, fordi han er jo en litt sånn kjele med ballen type, ja. Og det, da blir du myrda der inne, med mindre du er ekstremt teknisk. Da. Ja. Men det som var kult med Sander Berge, synes jeg, var sånn, han kom med på banen der, så var det sånn, da hørte jeg bare sånn og så sa han bare, å fy faen gutta har innbyttepuls, altså og tenkte jeg sånn, jøss, det er ganske bra tempo det er jo nesten en sånn læringsprosess det å finne ut hvordan hvordan man skal løpe eller treningsformen der inne er spesiell, det er små intervaller og det tar noen uker før du blir vant til det også. Så du kan løpe og ha god kondis og langdistanse, men så kommer du der og de intervallene og til og med ikke sånn der løpe ut i skaven mellom lyktestolper er ikke nok engang, for det er en helt annen sånn start-stopp kondisjon som er guffen da. Så den er jo uvant for alle, der må du jo spille deg inn. For den første økta han var med på, da gjorde han jo sånn, da sa jeg til han andre bare sånn, hvis du skulle pekt ut hvem som var Premier League-spilleren av de 10 spillere, så hadde du ikke greid det, du hadde ikke sett det. For det var bare så uvant for han da, og masse feilpassninger. Og så var han jo med 2 dager etterpå, men det som er forskjellen på han og de andre, det er at de andre som er, du må lære, ok, det var litt vegg der, her må du spille på en viss måte. Og da var han jo påskrudd fra 08.00 der, for det var jo en tidlig økt. Ja, stemmer det. Så da var han bare sånn, han ville ha det samme laget, og var bare sånn, nå må vi skru på. Ja. Da var det ikke noe. Første gang så tenkte han skulle happe, andre gang, nå er det ikke noe gøy lenger. Nå skal det vinne. Kjøres. Ja, for det var fett altså. Det er deilig det. Deilig med, jeg liker det. Jeg liker folk som tar ting på alvor. Ja. Absolutt. Ja, det er, men altså, man kan jo tulle og ha det gøy, men jeg synes det er gøy. Jeg vet ikke. Man blir jo sånn på idrettsarenaen, så... Det er en ting er at man er født sånn og har det latent eller er på den måten er den personen, men andre, ja, jeg tror nok jeg har fôret det dyret der litt også. Ja, ja. Sånn konkurranse. Ja. At jeg liksom, jeg har ikke stoppet det i hvert fall. Men det gjør kanskje andre aspekter i livet litt enklere når du kan bare gå og være helt apekatt der.
ja. så blir du roligere I familieliv og businessliv og komiklivet, hva vet jeg? Jeg tror man finner I hvert fall grensen, eller toppunktene sine. Ja. og at... at man faktisk I stand til å bli såpass idiot da. Mm. At man går hjem fra treninga fordi man uenig I en avgjørelse på banen en frisparksituasjon og så det fire venner da som spiller ja. Eller åtte da, fire mot fire Du vet han I resepsjonen I Nydalen på ja. Catchen her, Markus Schulz, ja. Malla Markus han sier jo alltid sånn når vi kommer ut etter catchen bare Ja, jeg skjønte at det gikk litt dårlig. Han, Morten Ram, har stormet ut herfra. Ja. Det jo flaut. Det jo kjempeflaut. Og, ja, men det jo, man lærer litt. Altså, og det også, når det kommer en, sånn, en eller annen situasjon hvor det en uoverensstemmelse på jobben, da, så har man faktisk kommet til seg selv. Jeg vet hva, det kan hende jeg tar feil. Liksom. Man lærer litt sånn på lagspill. Er at du... Hva du kan tenke I når du I kampens sete, og at det faktisk ikke nødvendigvis... med de øynene man skal se en annen situasjon på jobbet, at man klarer å gå fortere ut og få et større overblikk over det. For den skammen å ligge I badekarret etter å ha kranglet med kamerater I cagen, ja. Med fullsatt cageball med andre grupper rundt, da, som hører da, denne jøgleren hyle og skrike I bur 2 der. og tenke da, ikke minst bare sånn, jeg dro og ødelegger jo treninga for de andre, for det blir jo 3-4. Ja, ja, ja. Det okay, jeg jo helt ferdig. Du jo verdens største rassøl I hvert fall en times tid da, etterpå. Ja. Og det grufull feeling altså. Du vet, det to stykker, han Tom Kristoffersen, spilt på Lillestrøm tippeligaen, og Jørgen Jalland, de sa jo det på et julebord, at de hadde vært, de har ikke snakket med hverandre på flere uker, etter Nei. En sånn der clinch de hadde på cageen her da. Voksne menn godt over 40, med trygge jobber og god økonomi. Ja, ja. Ingen vis, ikke et blikk, ikke telefon, ikke melding. De var ikke på talefot da, ja. Men spilte cage mot hverandre. Det er ganske vilt. Altså. Det helt vilt. Det får fram det verste, men også det beste. Dette ganske vilt da. Dette her jo, nå har vi holdt på 45 minutter med å snakke om cage. Det ikke mange podcaster som går den veien der I... Det folk prater om fantasyfotball, og det hører folk på. Ja. Hvorfor ikke høre på? Ikke? Men her også, men cage jo livet selv. Så det jo, du kan jo dra med deg, lyttere kan jo dra med seg betraktning fra cage og det vi har fortalt om hva som skjer der inne til det virkelige liv, og det å bli et større menneske og et... hjerteligere person. Jeg synes det vakkert sagt, sagt. Altså, en ting jeg har tenkt over, sånn, det kan godt være at sånn, på en mann I din posisjon prøver også å få til å se ut som at man en veldig travel, at man har veldig full kalender, for å kunne si veldig mye nei til ting. Ja. Og jeg mistenker at du har en travel kalender, men jeg vet ikke om det den som sånn travel I form at den sånn teppebomba med ting, men mer at du har liksom, frigjort veldig mye tid til å gjøre de tingene du har lyst til å gjøre. Da. Men det som spesielt jo at du jo alltid med på fotball. Ja. Altså, på en måte, du prioriterer jo det. Du har til og med ungen dine med I Nydalen, så du skal få spille fotball. Ja. Nei, trening er høyt prioritet. Altså, det er en trumfkort på både meg og Anette også. Så hvis det sånn at jeg skal trene, så det ikke så mye som kan trumfe. Hvis Anette sier at jeg kanskje skal må jobbe, men jeg skal trene. Så da får du ta det, lage middag og gjøre det tingene der. Og da, det når hun sier det, så da får vi bare, da går og drar man på trening. Ja. Du brakk jo, eller forsøv jo nesa mi en gang også, og da, og da kom jeg hjem med forsøvet nesebein, eller den lille leddet utenfor her, på tampen av beinet, eller den lille biten her. Ja, hvordan går det der nå? Det er skjevt da, ser du. Oi, satan! Ja. Fikk vi det med I kamera her nå? Ja. Men er det meg altså? Ja, det deg den siste biten. Ikke det beinet oppå deg, men den der bøyen der deg. Var det albu? Ja, albuen din, ja. Og da kom jeg hjem, så var jeg tror jeg har brekt nesa igjen, og så var jeg så ømt, så, mente, og så sa jeg at nei, men det får ikke gjort noe med før I morgen, så, for det hevelsen må ned og sånn. Men så viste det at hun bare, jeg måtte få huske på trening. så nei, der kan du sjekke I morgen, men faen dritvondt, jeg tror jeg har brekt nesa, liksom. Det helt jævlig, det knasa, og jeg merket at det knasa, jeg prøvde faktisk å lene meg på den, bare for å kjenne på den, på den her badekarret, men det knasa I 3 uker, og det var brysk og sånn da. Så jeg tøyde noe jævlig på den, så jeg faen ikke har pustet bedre noen gang. Jeg husker du sa det, ja. Men var du ikke nesepuster I utgangspunktet? Du ble det den dagen her. Jeg har brukt sånn der
nesebøylig mange år som åpnet opp sånn. Her. Du hadde jo Bjørn her. Ja. Og vi drakk oss fine vi. Ja. Vi skulle egentlig snakke om snorky og den bøyla. Det var liksom inngangen vår. Så ja. Vi snakket i 2 timer og 15 minutter, så faen, vi har jo ikke snakket om snorken. Så vi skulle ta en ny episode med det, men kan du forklare hva det er snorken? Jeg begynte med Easy Air, det var en veterinær borte i Stabbekk, Bekkestua, ja, som hadde laget en sånn bøyle, Easy Air. Ja. Som du putter opp i nesa, som, utvider neseveggene da. Ja, så Fowler hadde den på utsida, ja, mens det her går på innsida. Det er det samme, du drar den neseveggen ut. Ok. Men at den her gjør det på innsida, du kan feste den på innsida. Easier, han har noe som heter Snorky, men den Easier-greia er jo første modellen, så tror jeg han har vært i kontakt med sønnene, for han er død, han vet den. Første gang jeg hentet Easier, det var jo i 2005 eller noe. Og da hentet jeg det i en garasje der, for da han lagt den ut med garasjen, var en nøkkel og greie, så hentet jeg den i lille bøylen, som kostet 100 spenn for 2 stykker eller noe sånt. Og så viste jeg den til Bjørn, og den funket på han også. Vi har brukt den i 15 år. Har du det? Ja, ja. På nettene? På nettene, ja. Sånn. Det er dødsbra. Men teiper du den i kjeften nå, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Men hvordan vet du at du puster nesa? Jeg er mye, altså du, folk som er tett nese da, som har brekt den et par ganger, så får du jo mye, du blir tørr i munnen, du blir ikke så tørr i munnen lenger. Du blir jo ikke, du får puste bedre, altså. Og hvis du har allergi for eksempel, jeg har husstøvmiddelallergi da, så får du, jeg tror det er slimhinden eller noe sånt, vet, de hever seg. Og da blir det, da de hever seg med allergi eller pust eller hva det er som skjer, og så da er de bare med på å dytte de ut igjen. Så de hever seg fortsatt, men de legger seg ikke inntil neseveggen av beinet i midten. Det der samsvarer helt med en bok som jeg har lest nå, som også har Bjørn, som jeg har diskutert med Bjørn, da. Ja. James Nestor med Breathe. Han var hos Joe Rogan og snakket om det. Han har liksom eksperimentert på hva skjer hvis du blokker nesa helt og bare puster med munnen. Og da gikk jo helsa hans til helvete på 10 dager da. Han snorka 4000% mer. Ja, han gjorde det i tida. Han plomba nesa med sånn 2 tamponger liksom. Ja, det går jo ikke. Noe. Hele døgnet. Det er jo livsfarlig. Ja, farlig, ja. Altså, han mistet jo nesten livslysten i løpet av de 10 dagene. Altså, det er jo hele... Den der oksygenen til hjernen er jo... Ja. Han bør jo måtte... Som det var jo eksperiment for å finne ut liksom, hva skjer hvis du ikke puster gjennom nesa, og bare gjennom munnen, da. Ja. Og da fant vi ut at det som skjer med nesepustingen er at du, som du sier, du får filtrert luften inn ordentlig, og så går det opp i en sånn skjellingende greie her, og så er kvaliteten på luften som kommer ned til lungene mye bedre. Og så, hvis du puster mye med munnen på natta, så blir du så tørstere, sånn som du sa, for du ånder ut mye sånn væske eller damp, da, eller hva skal du kalle det. Og da må du opp og drikke, og så må du opp og tisse mer på natten og sånt. Da. Så det er sinnssykt mye fordeler med det her. Ja, jeg er jævlig opptatt av søvn. Ja. Altså... Jeg jakter ikke, først så jakta jeg søvn. Altså jakta på å sove. Og hvordan, sånn flere ganger om dagen? Liksom. Jeg telte med timer, hvordan jeg sover nå, nå må jeg sove for å, hadde mange baller i lufta, tenkte all den der søvn og energien jeg kunne få, og sovna jo dritfort, altså jeg var jo heldig som jeg har et... Du sånn soldat sove i hjertet. Hvor mye søvn trenger du da? Jeg er langsover, heter det vel, og jeg er vel oppe, jeg trenger for å være helt på merket 8-9 timer. Ja. Så jeg tror kortsoveren er sånn 6 mellom 6-7, og så er langsoveren 8-10, tror jeg også. Ja. Men jeg har det best på 9. Mm. Da er jeg helt konge, det blir nesten mye. Det blir nesten for mye. Jeg sa til noen jeg jobbet sammen, og så var jeg må nesten dra ut, altså drikke, det er lenge siden jeg har ikke drikket på et par, 3 uker akkurat ut på byen, eller finne på middag eller noe. Det er ikke bra for meg eller folk rundt meg. Jeg blir for utvilt. Jeg får for mye energi, så jeg må nesten dra meg ned på et eller annet. Ja. Og trening er blant annet litt det også. Mm. Men det også krever jævlig mye søvn. Før så kan man trene og trene og trene og holde på i 5-6-7 dager i uka. Ja. Men om 40 år så må restitusjonstiden øke jo. Mm. Så du trenger jo ikke mye mer for å komme deg til hekten igjen. Og det merker jeg jo at det, hvis jeg trener mange dager på rad, 3 dager på rad, så kan jeg våkne opp og føle meg litt sånn fyllesjuk og sånn som jeg har hatt når husstøvmiddelallergien trer i kraft. I tillegg til mye trening og ikke restitusjon, da er det kjørt altså. Jeg trenger søvn og jeg trenger restitusjon, og det jobber jeg med. Jeg jobber ikke med det, men jeg vet
finne ut hva oppskriften min da. Mm. Det tar tid altså. Ja. Man skjønner ikke det. Og nå, det korona som har hjulpet meg veldig mye med det nå. Ja. For jeg kunne slappe av veldig mye med før jeg... Før så var det sånn... Det var alltid noe jeg skulle gjøre. Det var alltid noe deadline, alltid noe, noe ecologic, og det var noe klesmerke, og det var noe dram, og det var noe jøgling, og det var humornjø, og det var noe jeg skulle være med på noe selv, og så var det en podcast, og så det var, altså, det var jævlig mye baller i lufta. Mm. Jeg tror jeg havna på en mild kronisk stress. Var det da du hadde nakkeprolaps og sånn? Det var i fjor, ja. Det var jeg året før der igjen, ja. Ok. Men det kan godt hende at det, men det tror jeg vet hva det var. Jeg har jo alltid hatt etter snowboard, og jeg har stått mye snowboard og sånn, og Mm. tidligere og det jeg har skaderyggen men jeg tok mye armhevering i en periode tok jævlig mye fikk og det fikk jeg ble veldig obsesst på det for mye liksom for, mye. Ja, for jeg tar armhevering hver dag nå var det jeg tror at det var for statisk for statisk og ja og det gjorde at det liksom uff da ja så jeg tror du må nok variere litt mer ja hang-ups, og så gjøre, og ikke minst bare ligge på ryggen og løfte noe opp i stedet for å ta armhevinger også. Mm. Og så ikke minst trene rygg da. Ja, for den perioden der, for da, altså, da husker jeg, altså, da var det du var liksom overalt. Så, ja. Ikke sånn nødvendigvis så eksponert overalt, men du var, jeg bare husker at det var sånn, det var så mange ting på en gang, så jeg bare sånn, hvordan faen rekker du alt det her? Og fortsatt er liksom i Nydal 1745 da liksom. Ja, ja, ja. Nei, det var mye, det periodisk så var det mye, masse forskjellig. Jeg hadde jo, altså, det er mye oppstart dram, det var en oppstart humor, njø, nettside, njø scene. Og alt det liksom nesten kikket og klær, samtidig. Og ja, så har jeg holdt på med det i siste, etter jeg er ferdig med Torsakveld for Nydalen, så startet jeg da humor, njø, nettsiden for nye komikere, og... Det er jo, alt har vært morsomt, alt har vært bra, og jeg styrer med, ikke sant, jeg styrer med fakturer selv, og regnskap, og sendte videre til regnskapsfører og reviser og sånt, men jeg gjorde mye av det, holdt kontroll på det, mye av det selv, for det var jo et litt sånn, litt løsere system, enn, og et litt mer break-even firma enn det man tok seg råd til å bygge opp med regnskapsfører og en sånn ledelse. Da. Så vi var jo, det var en veldig flat struktur, og ledelsen var jo alle de aktørene som egentlig var med og startet. Så det ble jo bare sånn at man gjorde jækla mye jobb for ingenting, da, eller, altså av valuta, penger, cash. Ja. Men det ga jo, det var dritgøy, og vi begynte med dette i 2015, og holder jo på fortsatt. Så det har jo gitt meg veldig mye, sånn, etter at jeg var liksom lei av å lage karakterer, og hadde sånn veldig, veldig kommersiell humor på TV, ja. Som var dritgøy å lage, som det prosjektet. Men så hadde man masse ideer fra torsdag kveld, som man aldri fikk laget. Mm. Og det er derfor at humornjør ble til, det er jo på en måte det var jo egocentriske grunner og idealistiske grunner for nye komikere også som ikke kunne komme til TV gjennom det nåløy å komme til TV fordi de hadde en annerledes litt særere og rarere humor, men som hadde en veldig god, sterk personlighet og signatur, og det er det som på en måte humornjør ble bygd opp av, det ble jo bygd opp av en gjeng med rare folk som var morsomme i form av å være seg selv og ikke at det var sånn tillært. Nei, jeg fant ut på BI at jeg var litt morsom i tillegg, så jeg startet med litt stand-up der også, og så har jeg lært meg å stå på en scene, og nå har jeg dratt noen vitser der liksom, som er skreddersydde for publikum, og med en set-up punch der og sånt, men den signaturen, den har vært viktig, at humoren kommer fra at de er morsomme fra bånda, og ikke selvfølgelig mye tillært man utvikler seg jo, men det å være noe annerledes enn den der vanlige skreddersydde komikeren som man skal ut til folket, for de vet at det treffer. Men hadde du liksom sånn der... Det var en lang setning, altså. Det var dødsbra. Ja, en innskudd ledsetning med en anekdote inni deg også i tillegg, tror jeg. Nei, det var høyt nivå. Kan man analysere den etterpå? Kan man spole tilbake igjen, skal vi sjekke? Det tror jeg faen må du gjøre også, for jeg tror det var... Du blir imponert over deg selv. Jeg tror ikke det var... Nei, jeg er ikke imponert, jeg er heller over motsatt. For noen ganger så tenker jeg at jeg må være mer precis enn å... Jeg er på TV, det vet du. Ja, det er det jeg er på TV, da. Ja. Så på podcast her skal man være minst mulig precis. Derfor formatet egentlig fungerer bedre for meg. Podcast? Ja, jeg synes det er deilig. Ja, det er jo det. Det er jo sånn, du har jo vært masse på TV, og sikkert også innom mye, du har vært mye i sånne radioprogrammer og sånt. Det er jo nesten sånn der, du skal levere mye krutt på kort tid. Ja.
i sånne settinger? Jeg synes det vanskelig, og det tror jeg, som, for jeg har mye på hjertet, og vant å prate mye, og jeg tar mye plass. Det det som jeg må lære meg å ikke gjøre det, for jeg holder det gående. Ja. Men det var jo, nå snakket jeg om det der, hvor den lange setningen, det var jo jævlig... Ja, ja, det jeg tenkte underveis, for jeg husker når du startet opp Njø og sånn, er det noen skryt av en av de første følgerne? Ja, det er jo litt, ja. Da er du på. Da følger du med tida. Ja, da kan jeg skryte av det. Ja, ja, ja. Ja, da vet du hva klokka er, for å si det sånn. Ja, jeg får en sånn badge på det etter hvert og sånn. Men det, husk, men det gikk jo sånn ganske fort for at det bygde seg opp og sånne ting. At det var, men jeg vet ikke, sånn, når du startet opp, var det sånn, ok, vi bare tester og ser hvordan det her funker. Eller sånn, dette her skal jeg drive med 10 år frem i tid, uansett om det er 100 stykker som ser på det ikke. Nej det var ja nej det hade ett plan om att bruka det som en egen plattform också så eller och bygga upp det på något sätt. Mm. Men det var inte den jag hade ingen planer om att tjäna väldigt mycket pengar på det. Nej. Jag tyckte det är gøy att starta upp massa ting som jag syns är en gøy idé eller en ett projekt som jag føler kan liksom bli morsomt då för mig själv. Och dersom det går bra så føler jeg at da det deilig å få betalt for det. Mm. Så jeg har aldri presset ut til folket masse drit som jeg har laget, som ikke har funket. Mm. Jeg har prøvd masse forskjellige ting, og feilet, og så, sånn, laget mye dårlig og sånn. Men når det først funker, så har man fortjent å få penger, da. Betalt og lønn for det. Men hvis man lager det, så bare... Og, merke, og det å pushe ting som at dette her ikke noe som sprer seg noe sånn, organisk da. Mm. Så har jeg hatt litt vondt for å presse det inn hos folk, men jeg synes det kjempebehagelig når det funker og det flyr alene. Det et viktig prinsipp der, ikke det? Sånn, å teste ut veldig mye forskjellige ting, for du vet aldri helt hva av de forskjellige typer formatene, sketsjene eller humoren som funker, da, så plutselig treffer du, oi, det var den der, liksom, skal vi bygge videre på Pokeboys? Liksom? Det funker ja, dritbra. Ja, men det veldig forskjell på folk. Mange er veldig tørre ikke å satse så mye som jeg har gjort. Det er mange som tenker at jeg kanskje har rotet meg bort litt veldig mye, så hvorfor gjør han ikke det? Han er mye bedre på å gjøre det. Ja. For mange har jo, som i bransjen også, har jo mer peiling på hva jeg best på, føler de da. Mm. Men så står det ikke i stil med hva jeg har lyst til å gjøre akkurat der og da, og så blir det ikke til det. Så det er jo bare at hvorfor lager ikke Coldplay eller sånne band som har hittet, og så plutselig skal de lage noe annet som rart. Mm. Og Susanne Sundfører lagde et album, og så plutselig lager jeg noe særlig her, og hvorfor gjør jeg det, og folk, publikum er helt sånn i harnisk og sure, og det tror jeg. Det er kanskje bare litt sånn sjokk, altså ikke sjokk for mange, men at det skjedde med noen av mine fans da. Ja, for man er jo vant med liksom at stjerner opprettholder liksom, kanskje å finne på nye ting, men det er liksom på samme nivå, sånn det er den flata på TV. Ja. Det er fortsatt liksom primetime kveld, og sånn Otto Jespersen skulle hele tiden liksom holde inn og sært der liksom. Og overgangen fra torsdag kveld med karakterer og alt det som vi holder på med der. Mm. Det var jo litt sånn der, det måtte bare til for min del. Jeg synes det var jeg ville lage noe mer løssluppent og mer ferskvare. Mm. Og ikke bare lage ting som man holdt på med et år, og så ble det servert på TV på høsten, og så var det 6 episoder, og så det ferdig. Mm. Og så var det 175.000 som så på det, og så har man jobbet veldig mye for nå, så føles det bare at det er borte. Det er jo sånn, de nye plattformene er jo mye mer, ja, det er jo, men jeg glemte jo selvfølgelig da, at når man starter en nettside, så er den åpen 365 dager i året, 24 timer i døgnet. Så jeg kunne tenke at det kanskje var deiligere å jobbe med et prosjekt, og så servere det til folket på denne buffeten i en par måneders tid, og så ferdig med det. Ja, ja. Så jeg fikk litt sånn der, faen, nå har vi startet denne plattformen, nå må vi fylle det med noe. Mm. Og den prøvingen og feilingen ble jo da enda bedre, og ikke minst for nye folk da. Mm. Som vi måtte bygge opp på en annen rar måte. Folk kom med masse forskjellige ideer. Jeg måtte ta med noe av de tingene som man har lært på torsdag kveld, og liksom, vi må bygge opp serier da. Mm.
Når Vegard kom inn og lagde enkeltstående sketsjer i det, så var det, det mye bedre at du lager en serie som heter Sport med Vegard. Ja. Og så har du sjakk, og så tar du det, og så tar du det, og så tar du for deg masse ting. Jobber med Vegard, så lager du en serie, for det, da får du etablert deg både som, gjennom en artig serie, men så er det du som er avsender, for det ingen som bryr seg om deg på en måte, enda. Ja, det likte jeg veldig godt med det du startet opp med. Jeg synes det var ganske smart, for det sånn der kostnaden å være på TV eller radio og komme som plumpvits eller noe som ikke funker, den så tung da, da faller som en stein, seerne flykter, altså på, så da blir så mye sånn etterspill, det så høye kostnader da. Men liksom å floppe liksom et videoinnslag på 3 minutter, man prøver ut forskjellige ting, det er sånn, ok, da går vi bare videre da. Det var det jeg sa til det, ja, og så bare, hvis det er ræva og ingen ser på, så bare dytter vi langt ned på siden. Det er sånn som en podcast da, egentlig. Ja. Vi setter, legger det bare langt ned, gjemmer den unna, det er ikke noe stress. Ja. Ikke være redde for å gjøre feil, og det er jo akkurat det, det er det folk er redde for, er å gjøre veldig mye feil. Mm. Og jeg tror at, men sånn på YouTube, hva sketsjer man legger ut, det er veldig sjelden at folk legger ut de dårlige tingene på YouTube. Det er egentlig bare de gode tingene som folk har lyst til å ha på sin kanal, eller være avsender av, da. Se på dette her, her er min kanal, jeg likte den sketsjen. Og den driten man har lagd, den glemmer man fort, og den blir sjelden sett på YouTube. Så det er veldig lite å være redd for. Men, ja, men nå er jeg kanskje veldig lite engstelig for å være dårlig, da. Så det er, det, men jeg merker at mange er jo, jeg er jo, jeg liker å gjøre bra ting og morsomme ting, og ha en, på en måte en eller annen slags konkurranseinstinkt der, og gjøre noe som jeg synes er gøy selv, og, er, og gjøre en jobb som, eller få inn et spor, morsomt spor, som andre hiver seg på, og synes er gøy. Det er jo en, det er jo en seier for en komiker, en jøgler, en underholder. Men hvis ikke det funker, så er det jo bare å ta, dra ut pluggen, og så finne på noe nytt. Ja, det er jo litt av, altså hele poenget er jo at du kan ha senket skuldre til veldig mye du går inn i, og at du liksom, du er ikke så, er det, jeg vet ikke om det er mange kollegaer dine som er sånn type, hvis de feiler på noe, så går de og tenker på det, gnager på det, for at de gjør veldig få ting og satser utrolig mye på de tingene de gjør da. Hvis man har mer en flora av ting man gjør, så tenker jeg, det der gikk til helvete, men det der funket veldig bra da. Det der kommer til å bli husket av det, så. Ja, ja, for det er mange som tenker at, det er, at man er ferdig som komiker, eller fordi man har gjort en dårlig ting, eller noe som ikke funket. Og, at det, og det er ikke sånn, det skal ganske mye sånne små riper i lakken, da, til at du må betale veldig mye penger når du leverer inn den leasingbilen. Det er sånn, det er hverdagsbruk da. Ja. Altså du skal bruke det du har, så hvorfor du har blitt komiker, det er jo en grunn til det. Det er at man sitter med noen ideer, sitter med noen kreativitet i det som kanskje ikke andre har, og det å bruke det, hverdagsbruken, er jo like viktig for å holde da, ja, den kreative evnen i marsfart. Ja, altså trimme skillene. Ja, til de holder gående. For at mange tenker, vi starter med et TV-program, så bare, ja, vi tar litt tid før vi er i gang igjen. Og det synes jeg er gøy med Instagram og sosiale medier og andre plattformer nå, sånn at folk holder veldig jevnt tempo. Og det å følge med på utvikling av underholdning og ting som skjer i samfunnet også i tillegg, er jo, du må jo faen meg henge med for å være med på det tempo, den utviklingen, den skjer, det, altså, det skjer så fort, og det er ganske, det er mange små referanser som man går glipp av hvis ikke du holder scrollefingeren i gang, altså. Plutselig vet ikke hva det er. Det er jo ja, men det er noe alt da. Men så med musikk også, det er sånn der plutselig det kommer sånn hits opp på topp 10, så er det sånn, åja, har du hørt? Jeg bare, nei, okay, jeg har ikke fått det med meg engang. Altså, det er sånn der, det går så ekstremt. Det er så mye, men du og Lipa, vi var jo dritkul, men del, nå er det ikke det lenger. Nei. Nå er det Tate McRae, you broke me first. Hvem er det? Hva faen? Jeg har akkurat lært meg det navnet. Hvis jeg hadde hatt en quiz, så hadde jeg akkurat klart å lære meg noen navn som går på radioen. For, og så må vi så være videre til neste. Og så bare, se på 730.no. Ja. Og så er det, gratulerer med dagen, Angie Stone. Nå tok jeg bare et navn. Gratulerer med 19-årsdagen. Og så bare, åja, du har en milliard følger på Instagram. Og så er det bare veske den hver gang. Ja, det er helt sinnssykt. Så det er liksom, det er mye sånn smått, det er mye, det er mye, det er tynnere lag i
Det så mye man ikke ser da. Ja, det mener jeg. Altså, det så mye, det ligger så mye tynne lag der som ikke man får med seg ja. I denne lille, I denne svære bløte kaka. Ja. Så det sånn, hva var det? Er det noe smak innen der? Nei, det smaker bare marsipanlokk. Vi smaker kanskje marsipanlokk, vi som eldre. Ja. Mens de andre, de bare, mm, der var det noe, der bare, det så mye mer fininnstilt da. De ja. Har så peiling. Men det jo sånn der, hvordan funker det? Altså, altså, du kommer kanskje inn altså, etter torsdag med Nydalen, så startet opp de greiene der, og så hadde du også et visst sånn fundament som at du kunne gjøre mye eventjobber, og liksom ja. Ha et, liksom, et alltid noe å falle tilbake på kanskje rundt det da. Ja. Altså, det gir jo litt spillerom til at du kanskje sånn, sånn som i Instagram og nå at det blir sånne lekegrinne hvor du kan teste ut ting og ha det gøy da. Det er det. Uten så mye press liksom. Jeg har jo på en måte, ja, hva skal jeg si, samlet opp en, ja, jeg har hatt... samlet opp en buffer, ja. Investert I andre ting som har gjort at jeg kan jobbe med humor med litt lave skuldre. Mm. Og det jo veldig, det har jo vært, det har vært veldig gøy for meg. Det, ja, det har jeg trivdes med. Ja. Så det var et lurt valg. Og spare penger. Spare penger. Det kan anbefale alle som hører på nå. Ja, da kan du gjøre hva du vil. Kan du holde podcast på, med lokaler på Fornebu Arena. Jeg tar en lurt arena. Ja, men det som økonomisk frihet det jo ekstremt viktig da. Det sånn der, hvis jeg skulle levd om igjen, så ville jeg gjort alt for å bli rik I 20-årene. Ja. For da liksom bli kunnskapshungrig, og kunne liksom sette at, for det nå jeg har lyst til å ha liksom på en måte mest mulig fritid og utvikle ja. Intellektet mitt, men så 20-årene ville jeg bare kjøre på. Jeg vet det, men de, man tror ikke at sparing funker. Mm. Men hvis man begynner litt, og klarer å være strukturert med det tidlig, ja. Det tror jeg, altså det jo selvfølgelig lurt, men oss på en annen måte si det, så det jo veldig kjedelig å være den flinkesten. Der snåle flinkesten som ikke gjør noe på grunn av at du sparer penger til du skal ha litt bedre I 40-årene. Mm. Og så det der en balanse. Der tør jeg ikke å råde noe sånt, gå inn I noen store økonomiske råd for hverdagsøkonomien til enkeltpersoner. Også. Men jeg merker jo sånn der, var et tidspunkt I, sånn, I 30 eller 20, husker jeg ikke, etter sånn der, da jeg var sånn 22, så kunne jeg selge det jeg hadde for å dra på sydentur med gutta. Ja. Jeg har nettopp kjøpt meg en ny trans-PC, han skulle produsere ja. Trans. Så vi skal ut til Kos. Ja, ja. Og sånn, å faen, så solgte jeg skjermen og lydkortet da, ja, ja. Så fikk jeg råd til å dra til Kos. Liksom. Det var sånn der, du skulle ut på Boost Cruise og gå inn, rulle deg ut og ha noen lunket tyrker og flaming Lamborghinis og Sambucas. Foam party, du vet hva det går I. Jeg vet det. Jeg var på foam party på Bedrock på Flintstone på Anapa. Greit, altså. det var bra at da var det sånn, det var kommet digitale kameraer, men det var liksom ikke noe sted å legge ut bilder. Nei. Det ligger på harddisker som ja, det, var ødelagt. Ja. Det egentlig like greit, synes jeg nå. Ja, sånn, det mye dårlige stiler og rør som I en overgangsfase der, som, hvor du var litt mer opptatt av hvordan man var på hår og klær og var litt mer litt fetere I stilen da. Ja. Nå prøver jeg egentlig bare å gli inn I mengden. Og ha fine klær. Ja, ja. Men jeg prøver å gli bare å være I verdighet. Ja, bare ha ensfarget ting, og så bare sånn, nå går jeg bare inn der, og så, ikke at jeg vil ikke være et sånt... En sånn, du ganske bra kledd på cagen faktisk, når jeg tenker på. Idrettstøyet mitt all right. Ja, det har jeg vært opptatt av. Uten å bli full kit wanker liksom. Ja, for det tøyet, jeg pleier aldri å spille drakt og sånn. Nei. Men treningstøyet I orden. For det gjør det mye enklere å dra ut og trene. Ja. Altså det, har jo med, det jo, sånn det med alt. Hvis treningstøyet I orden, ja. Da det mye enklere. Du må alltid ha et rent sett. Ja. Så du kan ikke ha ett sett, du må ha flere rene sett. Det jeg vinner med Så folk som skal begynne å trene må kjøpe, det utstyr liksom. Ja. Du kan ikke fikse huset med en verktøykassa fra IKEA. Altså, med den lille umbrakoen der, sånn, du må ha et ordentlig opplegg. Ingenting så veldig vanskelig hvis du har utstyr, og trening viktig. Ja. Og hvis du har bare en sånn gammel bomullsbuks og en hettegenser, så skal du ut og begynne å jogge. Da jogger du en gang. Ja. Det må ligge enkelt. Men det sånn, tilgjengelighet, damer, tilgjengelighet det jeg skulle si. Ja. Det må være tilgjengelig. Uten å gå I stand-up-følge her nå, men det sånn der, så damer, og da, når man sier damer, så mener man som regel samboeren sin, da, eller dama man sammen, for det det beste referanspunktet man har. Man har sånn, jo ikke noe annet. Nei. Det jo det man, det er jo det man sier. Det det damer, altså. Så damer litt sånn, de går alltid, sånn der, når det kommer en ny treningssesong, så alltid noe nytt utstyr på gang. Da. Ja. Og der sånn, der jeg jo helt motsatt egentlig, av det jeg burde gå litt mer I, investere litt treningsstyr, som du sier. Da. Men ja. Jeg jo virkelig ned på sånn,
Syster person, du vet hvor gammel den joggebuksa eller? Ja. Spilte juniorfotball med den her. Ja, ja, ja. Og den nikkersen her masse høl i. Jeg synes det fint med nostalgi der, og rett ja, å vise sånn, at du har spilt fotball hele ja, livet. Ja, det liksom dette, hvem det prøver ja. Å tøffe meg for her? Men det jo, fotballsokker så forferdelig når de gamle, og så også det sånn, hvis du ser folk som har sånne gule med blå striper, da vet du at det gammelt. Ja. Det nesten ikke salg lenger. Da tar du sånn å vise deg frem. Da, grønne med hvite, liksom. Det jo sånn litt annerledes, litt mangler og star, liksom, type... Påtatt Bjørn Borg pannebånd. Ja, ja. Så... Men det var jeg skulle si om sparing. Fordi ja. Altså, da jeg solgte skjermen og lydkortet mitt for å dra til kos, ja. Men noen år senere, kanskje 5-6 år senere, så hadde jeg kanskje sånn, skal vi si, et sånn 50-60 000 på sparekonto, eller et eller annet sted der da. Og bruke 10.000 på å dra til syden med gutta der, eller 10.000 på et eller annet, sånn, skal jeg jafse så mye av de pengene jeg har spart opp her? På liksom, på, altså, da satt det mye lengre inne å bruke. Ja. Når du sparer penger, så sitter det mer inne å bruke penger også, tror jeg da. Ja, jo, ja, det er, ja, det, du må komme, jeg, det er vanlig, det er, den er, det er vanskelig greie, det er jo så kjedelig, det, folk, det er det, men det handler jo gjennom hvem du er, det er pengebruken, altså det er så mye, rikinger som har masse ekstra, men de bruker ikke en krone på annet enn seg selv. Ja, ja. Selvfølgelig, de har jo bursdager og selskaper som koster millioner av kroner, mm. men det er jo på en måte noe som de tilbyr sine venner og sine kontakt, kontaktnett. Så det er jo... Det synes jeg... Jeg har, liker jo ikke milliardærer som er kjipe og onde. Ja. Og det er mange av dem. Ja, de er ikke noe hyggelige, og det er ikke noe problem for dem å bli omtalt som, som kjip og ond sosiopater. Ja, de synes det er litt gøy. De kanskje. Mener det er helt konge. Det er, de synes det er bare, jeg hadde ikke klart å ta det valget og tjent de penger, mm. hvis ikke jeg hadde innatt de trekket den personligheten. Mm. Så det var bare bra for dem. Og det, men jeg liker ikke det da. Så jeg sitter på min tue og rister på hodet av det, og de sitter sikkert på sin tue, og rister på hodet av meg, for eksempel. Men det er en merkelig psykologi der, for på den ene aksen, altså de som tar opp forbrukslån og sliter å betjene det, og det er sånn ofte ikke å ta opp et nytt lån, bilån, at det bare bolter på seg med lån, at du slutter bare sånn, du gir egentlig faen i hvor mye penger du skylder, for du bemerker at du blir sånn oppgitt, sånn, ja, ja, om det er 50 eller 90 000, hva faen spiller den for rolle? Jeg har masse gjeld. Det er det. Altså, mens den andre veien, så er det da, liksom, da blir du mer restriktiv på pengebruken, jo mer penger du får. Det er nesten sånn... Det er jo som å få en, vet ikke, du får en dame, du øser ut med penger, eller på date da, og så bruker du masse penger, og det spesielt da, hvis det er en dame som synes det er digg å bli spandert på at du har litt godt med buffers og sånn på bank, og så får du mye, nå skal vi ta og kjøpe det, og du bare går på reiser og middager, og det er dritfett i nyforelsket og sånn, flytter inn og blir sammen, nå skal du ikke bruke en dritt lenger. Nei. Ferdig. Men du digget det, vi var single, og vi var på reise, og vi tok en spontantur til Paris der, og var på Bandley, og spiste, og Katla, og Miami, og kjørte på. Men når vi flyttet inn sånn, da har vi ikke råd til å dra til Praha en gang da. Nei. Så på en helgetur, alt skal spares, for vi skal ha nye vindgardiner, og nei, det er... Rolig Helge Drøbak. Ja, nei, men det er nok, jeg vet ikke, jeg tror ikke det der sparing, og det, hvordan folk er gjerrige og grådige. Nei, det er med å bruke... Grådighet er nesten verre enn gjerrighet, kanskje. Jeg hørte i en podcast om dagen, hvor Golden Sachs med en fyr da, som sa sånn der, grådighet er helt topp det, men du må sånn huske at det må være langsiktig grådighet. Ja, ja, ja. Det er liksom det du finner, for da viser du ikke, men da er det på en måte du mener at grådighet var en bra ting, da, ja, ja. Men gjør det til langsiktig grådighet. Ja, sånn du spiller poker, men så plutselig ser du han med, faen, hvor mange sjantonger han hadde. Skal ta det med en gang. Ja, men han hadde masse sjantonger. Ja. Ja. Hvordan fikk du de? Ja. Han bare jobbet i det stille. Ja, ja. Små potter. Ja. Jing, kjørte inn. Ja. Og så plutselig, men det er jo, hvordan klarte du å bygge deg opp det greiene der? Nei, sitte stille på og styre med sine egne, kort og ta litt og litt. Ja. Litt av den og litt av den og litt av den. Ikke av en person, da blir det krangling. Det er vel bare noen få mennesker som vinner, eller får en stor chunk med penger i hendene, det er vel lottovinnere nesten, eller kanskje folk som selger en bedrift da, kanskje et eller annet sånt. Ja. Men ellers er det jo de som selger en bedrift, har jo på en måte jobbet seg til det. Ja, det er jo langsiktig grådighet, for så vidt da. Lotto er vel ikke det. Nei, og de lottomillionærene, de som spiller lotto er jo ikke de rikeste i Norge, vil jeg tro. Men det er med kreditkort,
Det jo utrolig at det går an å gjøre det hvis man tenker sånn. Altså, selvfølgelig, men jeg skjønner tankegangen. Psykologien at hvis du har 71 000 kroner på minus på kortet, det ikke så farlig med 79. Nei, ikke sant. Men 8 000 på kontoen, kanskje litt digg. Det deilig, kan komme jeg til Mykonos eller Kos eller noe sånt, og kjøre litt Boost Cruise og Bedrock og få en party. Men 71-79 på kreditkort, det ingenting. Nei. Og så kommer du til 79-80, da det 100 ikke så langt unna, da... Da har du plutselig 20 000 til, som du kan gjøre på masse ting. Ja. Så kommer du til 200 000, så det 20% effektiv rente. Da. Da må du betale 40 000 kroner i rente før det begynner nedbetaling. Så du skal betale ned 1 000 kroner på ett år, så må du betale 41 000 kroner. Og da har du betalt ned 1 000 kroner. Men det blir jo det regnestykket, gjør det ikke det? Ja, helt klart. Men at det ikke skal være vanskeligere for de som så suckers, for å bruke et pent ord på det, suckers for å gå på de her... Ja. Det som liksom nytt av tiden og det geniale med kreditkort, at du slipper å spare opp til å betale for ting. Før var det sånn at du må alltid tjene opp penger. Nei, vi må ha nok penger til å kjøpe det. Ja. Spare opp, og så kjøper vi kjøleskap og støvsuger og bil. Liksom. Men nå er det sånn, så bare fikk jeg out noen i familien min her, jeg skal ikke si hvilken side av familien jeg på heller, men det er jo da hvor det var snakk om at de skulle dra på en sånn ordentlig krus da. Ja. Jeg hater jo krus, jeg holdt jo mest med kjeft da. Men det var jo sånn, nå har vi snart ikke noe mer igjen penger på kredit, altså nå har vi snart betalt ned kreditkortet, så da kan vi dra rett på krus. Ja, ikke sant? Og jeg bare sånn, altså er det seriøst liksom? Ja, det jo, det altså, akkurat det mentaliteten da. Med trening også, det restitusjon, du kan ikke trene når du under linja. Ja. Da blir du bare mer og mer sliten. Ja. Til slutt så orker du ikke mer. Du må over linja for å prestere. Ja. Og det gjelder med, det jo økonomi også. Nei, men det pengebruken der, det er en sykdom det også. Så, og det at ikke det går an nå. At det en stopp, altså hvis det restskatt da, og du skylder staten penger, så sier de bare at de skal betales nå. Mm. Og da må du, hva folk gjør da? Nei, de går til banken og tar forbrukslån i stedet, eller de refinansierer leiligheten sin, eller de gjør sånne ting, sånne grep. Mens det på kreditkort da, så ringer du dit, nei, jeg har ikke penger nå, vi utsetter litt da, vet du. Ja, de gamme. Ja, så bare sånn der, så det så gamme, og de ser bare rente, den renta klikker i bakhjul liksom. Og ja, vi kan utsette et halvt år da, og de har 75 000, det jo helt gull. Mm. Altså, jo lenger den summen står på kreditet, jo mer øker det lånet deres. Så det jo langsiktig sånn, grådighet. Ja, det går jo opp fra 75 000 til nærmere 100 på ett år uten bruk. Der har du den best ekstremiserte langsiktige grådigheten du finner, da. Ja. Kreditkortbransjen. Ja, og det jo helt sinnssykt. At, jeg skjønner ikke hvorfor staten tillater folk å ha det. Ja. Men det er det noen grunn, eller er det ikke? Eller, jeg skjønner ikke. Titlen på lånet da. Det sånn billån, jeg vet ikke, du kommer ikke så veldig høyt opp i et billån. Du skal kjøpe en feltbil, så må du ha 500 000 liksom. Du får ikke det på et billån, tror jeg. Nei, og så går du til Ja-bank, og så får du 700 dagen etter. Ja, forbrukslån. Da tenker jeg sånn, hva er forbruk da? Konsum, det er å kjøpe seg en flatskjerm. Ja, ja. Hvor mye koster det? Altså 10 000 koster jo ingenting. Ja, ja, det jo. Ingenting. Men, altså det jo sånn, hvem har sånn forbruk på 150 000? Og så det jo noen som sier, har du mange kreditkort? Samle alle hos oss. Det en ny gruppe igjen, ikke sant? Så Jone... Du kjøper opp, de tar, og så da får du... Og så er det ikke sånn at de... Da, den nye den ideen der, det jo at du samler jo tre lån, da. Så har du kanskje 15% på hver av de. Vi tilbyr det 12. Ja, men da får jo de tre lån igjen, så de får jo tre ganger så mye penger som hver av en av de andre kreditkortene har, til samlet seg igjen. Så de, selv om de har litt mindre rente, så får de jo mer lån. Mm. Så det er kjempedeilig, bare litt mindre renter, så de bare... Det bare, de selger bare sånn, det jo Norges Energi eller Telia kommer med nytt tilbud. Det blir endelig opp med det samme nesten. Men jeg tenkte på det der du sa, det med å bruke penger på damer og sånt, og det jo, nå skal jeg ikke lage noe likestillingshelvete her, men det er jo som regel den veien det går da, selv nå i 2020. Men det er visst nok jeg hørte på en sånn evolusjonspsykolog, eller et eller annet da, fancy titel, en jævlig fet fyr, han sa at det sånn, grunnen til at vi bruker så mye penger på det, det liksom for å signalisere da. Altså hvis du, for eksempel det der med at vi skal ha tre månedslønner for forlovelsesringen, det for å gjøre signalet kostbart. Og hvis det ikke er et kostbart signal, så kan andre imitere signalet ditt da. Ja. Så hvis du bare for eksempel, ikke bruker et dyrebart signal, så kan neste mann gå bort liksom, ja, men jeg kan også gjøre det signalet der. Ja, ja. Og liksom, i naturen så er det villeste signalet at du liksom,
et dyr for eksempel går bort og biter løven i halen og løper tilbake igjen da, for å vise seg frem til damen og se hvor tøff jeg satte livet på spill. Det sånn så, så rå jeg liksom, så hvis du har lyst til å lage barn med meg da. Så liksom, det det grunnen til at hvis liksom, tre ganger månedslønn for forlovelse til ingen. Og at det at du har en fet klokke på armen et... Er du en klokkefyr? Nei, jeg liker å ta på en klokke når jeg pynter meg eller noe sånt, men jeg liker ikke å gå klokke med, i hverdagen. Har du klokker eller klokke? Jeg har klokker. Klokker, ja. Er noe, altså, men jeg har, det har avtatt veldig. Det var en periode jeg syntes det var litt gøy med det, men det var ikke noe sånn interesse jeg fikk. Nei. Men jeg har et... Du tar ikke bilder av deg på Instagram og Nei, ikke det helt, jeg går ikke med det, det heller. Jeg liker det ikke. Jeg liker meg selv bedre uten klokke. Ja. Men kanskje et selskap, så tar jeg på meg klokke. Ja, ja, men jeg ser den. Men det er det samme... jeg merker det med han evolusjonspsykologen eller forskeren. Han, det å ha noe som ingen andre har, og det å vise det, og derfor blir den materialistiske lille presangen du gir deg selv, med på å vise at, fy faen, denne gutten bjeffer litt mer enn deg. Og du kan sikkert spille fotball, like bra som meg, kaste spyd og alt det greiene der, men du kan ikke kjøpe denne klokka. Mm. Og der skiller det oss. Ja. For jeg har masse... Jeg kan gjøre masse ting som ikke du kan, for jeg har den råd til denne klokka her. Ja. Og det ser dere, alle som på bar 20-volumen i dag, at jeg har det, og så har jeg en bøtte stående med to champagneflasker der. Og champagne er ikke godt med mer enn et par glass uansett. Nei. Og jeg satt og spiste pizza bort i stedet forresten, og sånn, da så jeg en sånn typisk sånn IT-programmerer, sikkert sånn smart jævel. Helt sånn random kledd, da, som Olabokse, hette igjen, så det så ut som han kunne kommet rett ut fra The Gathering, liksom. Ikke noe stelt, da. Ja. Men hadde en helt sinnssyk klokke, liksom. Ja. Brett opp selvfølgelig genseren, så den var godt synlig. Så tenkte jeg sånn, dette her er bare sånn, er det bare sånn en ekspert som bare har dette signalet, altså, at dette er alt han trenger, han kan gi faen i resten av fasaden, så lenge klokka er bare Tore. Jeg snakket litt med Tore Sagen om akkurat det greiene der i går. Klokker? Altså, nei, klokker, men klærne, at det liksom, folk i en bedrift da, går sånn velkledd og sånn, men hvis du ser en i kosebokset, så bare tenker du, det er han smarte. Det er han eieren. Det er nerden. Nei, det er nerden. Det er han som kan det. Ja. Det er han som kan hacke. Det er han som har startet den appen. Det er han som lager appen. Ja. Ikke de der dresskledene. Det er han fyren der som lager alt. Men det er han som er hjernen i selskapet. Så det å gå litt utenfor mønster og så tørre å stå imot dress og blazer og slips og bukse, det kan være lønnsomt en gang iblant. Altså. Du har sett hva, de ekstremt rike, hvordan de skal signalisere, for det holder ikke å gå i dress. Nei. For du kan ikke vise at du er sjefen ved å gå i dress. Så det er, vet ikke om det var russerne som begynte med det, du ser jo Røkke gjør det også, de går med Olabokse, med liksom full dress herfra og ned, så er det Olabokse, for det er en som tør, så du down, hva heter det, klær deg litt da. Ja, det er jo liksom for å liksom vise at... du ser mens jeg er sjefen med en gang. Ja, og jeg kan gå kledd i hva, for det er litt nytt nå, nytt i morgen. Ja. Jeg kan gå kledd hva som helst, De andre på jobb, jeg har på meg en t-shirt, det er jo billions, ikke sant? Ja. Jeg går med rock'n'roll t-shirt, AC/DC, og jeg går med skinnbukser og gi faen, for at jeg er over dere igjen. Jeg er over dressene. Tenker ikke å gå i skjorte, jeg bare gjør akkurat som jeg vil, for jeg har nok. Hvordan er dresskoden i Njø? Rimelig rolig, eller er det? Den er rimelig rolig. Vegard klær seg ut som han der Wet Bandits i Home Alone, så han Marv, så det er jo greit. Erlend Mørk, han har gått vel i treningsklær og har gått i joggesko og fokas siden 2000, siden han kom til verden. Det første jeg hørte som kom gikk med de skoene. Og noen sånne der PSG-treningsgeier og noen 9/11-caps. Ja. Kanskje det, men det er også en greie sikkert, jeg vet ikke. Det høres litt ut som NRK med andre ord da. Det er sånn der, jeg så en sånn type, et eller annet som jobber i departementet, noe som jobber med finans eller økonomi, han skulle være gjest da. Ja. Var nede i radioresepsjonen, skal sikkert gå inn på Dags 18 og snakke om et eller annet viktig igjen. Så kommer det en sånn fyr da, skal hente den. Kommer han ut, kjuskete kledd uten sko, med raggsokker ut i radioresepsjonen for å hente han der finansstuden. Det er bare NRK, liksom. Ja, det går ikke an. Altså, det går jo an å... Det er litt NRK, da. Det er sånn, du har jo vært der. Ja, jeg har vært der. Ja, det er noen som... Det er fortsatt noen som jobber der som kunne vært...
tatt ved siste nedhogg. Men så når du klær deg pent I NRK, da det sånn, da begynner folk å se hva du skal I dag. Skal du ja. Jobbe intervju? Liksom? Hva du, ja, hva, skal du presentere hvem du, nå? Hvem du prøver å... Ja, hva skjer med deg I dag? Hvem du prøver å imponere? Så det jo ingen her som bryr seg. Men hvordan var du ble kjent på han godeste Vegard da? Tryggesiden? Ja. Når jeg hadde laget noen sånne sketsjer som heter Bakover I tid, en vikingserie sammen med Tom Erik Paulsen, en kompis han tror jeg, og Mikael Amundsen, jeg husker ikke så mange sammen da, det var det første sketsjen, innslag jeg så av han det var en mini en serie, det var en serie på 15 minutter det var det første vi la ut av han det måtte klippe ned til 7-8 minutter og det var han helt imot så er det ingen som gidder å se på et innslag med 15 minutter med en helt ny person, så du skal vel lage noe på denne nettsiden, så tror jeg vi må lage episoder også. Ja. Og så legge ut første, og så andre og tredje, altså, for det blir for rart for folk. Men det var jo sånn at jo mer utilgjengelig det var, jo gøyere var det på en måte. Det var nesten en del av humoren til Vegard før, tror jeg. At liksom, han visste, han hadde selvtillit på at han morsom, men han ville være... Hva vil være utilgjengelig? Ja. Og de som skjønte det, det de han vil lage humor for. Så kan man tenke at det sånn, det sier man for å helgardere seg, og liksom sånn forsvarsmekanisme. Og så bare, jeg lager en litt sånn rar humor for at de som ikke skjønner det, de skjønner det ikke, og ja. Redd for å gå ut. Da, men, ja. Men akkurat med Vegard så tror jeg på det. ja, jeg jo. Men jeg kjenner jo ikke fyren liksom sånn, Nei. For du ser noe av og på kamera. Men jeg vet ikke hvor stor forskjell det på. Han sier jo hele tiden at han jeg er jo en karakter når jeg I podcast og sånn. Ja, men... Jeg ikke så langt unna. han veldig opptatt av at det karakter, men selvfølgelig, han, når du kommer inn på, men han veldig, han, sånn, småprat og sånn, som allerede diskutert en gang, da på en måte han ferdig med det. Ja. Så han gir ikke å ta den runden med, ja, man stenger det tidlig med koronaen 2-3 ganger. Det bare sånn, hvis han hører tredje gangen, da det bare, fy faen, nå hører jeg folk prater om det samme om en Trump, samme diskusjon. Ja, Tom Hagen har jo gjort det selv. Det bare, nei, kutte, nå gidder vi ikke mer. Så han ikke interessert, og det gjør at han blir litt... lite mottagelig og som en samtalepartner. Ja. Så for det er jo å prate om nye ting hele tiden. Han bare opptatt av å prate om komme seg videre I et nytt samtaleemne eller et interesseområde. Og da det jo interesseområde jo ikke da å snakke om de samme tingene om, men også han veldig opptatt av NFL. Det noe jeg kan jo veldig mye om NFL plutselig. Og det nytt, var nytt for meg inntil for et par år siden. Da plutselig hadde jo kunnet alle laga og navna og trading og hele pakka, så det glimter til med sånne rare rariteter som jeg ikke... Ja, det kommer mye nytt ut av den der maurtrya der. Men det er sånn, det ikke til han da, for etter det han det jo sikkert noe med rundt det, da, men som folk som kommer på jobben eller som nettopp... Hvis det noe som foregår da, som tar liksom, all oppmerksomhet til hele folket, om det VM, OL, fotball eller valg, typisk politikk, der, liksom valgår og sånt, ja. Så plutselig kommer en person og vet alt om, som på en måte ja. Går 3 år, ikke interessert I fotball, valg, politikk, noen ting, men når det skjer, så kan de alt om emnet. Ja, ja, ja. Da kjenner jeg at det sånn... Ja, men ja, du kommer I kategorien litt snodig da. Ja. Du blir jo en litt sånn skrue I de flestes øyne. En liksom på søra da, at du skal liksom være en del av det sosiale ved å plutselig kunne litt om fotball, for du så matchen I går. Ja, ja, og det sånn når du spiller fantasy, sånn, så har du alltid noe å prate om. Ja. Og det kan jeg sitte og prate om en ny ting. Skal jeg captain på ham, hvem skal ut, jeg har 0,2 i banken, og skal ta -4 I denne runden og ja, sånne kjedelige prat som ingen som ikke spiller fantasy skjønner ja. Men som jeg kan sitte og jasse om hvis det en litt sånn go-to-samtale hvis det ja. Fantasy-spillere I hvert fall, eller I hvert fall en eller to Det var deilig å ha en middagsselskap og kunne liksom bryte isen med litt fantasy Ja, en over bord eller ved siden av så har du vei til at du alltid kan dra opp laget på mobilen og sjekke her, hva gjør du denne uka og ja, den fin den altså Men jeg skjønner jo ikke det Men jeg trenger jo egentlig ikke det Jeg trenger ikke det med en annen kompis av meg ja. Han var veldig Han var så fornøyd med å få barn Jeg sa bare barneprat Jeg har alltid hatt lyst på familie og synes det veldig hyggelig Men jeg har ikke noe til å prate om det I selskapet Åh
Ja, nå har tassen begynt å gå liksom og tulla, begynt å prate og sånn. Men en annen jeg kjenner, han var så fornøyd med det. For han var så dårlig på småprat. At nå kunne han endelig bidra med noe. Og da var det, hvor langt har det kommet med bleieskift, og sånn og sånn, så sto sammen med andre fedre, og endelig så hadde han liksom bare masse prat å bidra med. Og han kunne starte samtale, og det var, kunne tulle litt med Kiwi, bleie, stemp, kuponger, og ja, han var helt rå da. Var komfortabel med det da, ikke sant? Ja. Hadde kaffe, det var hans kaffekopp i handa, som kunne gå rundt med og liksom, ha noe å holde i. Men jeg tror det med smalltalk er jo som skremmer mange da. Altså, jeg synes ja. Det er vanskelig. Så. Jeg tror ikke du og jeg har så stor problem med det, men... Nei, men det er, altså, selvfølgelig. Det er jo fordi man ikke har problemer med det, så tenker man at hvorfor har dere problemer med det? Men, ja. Men jeg tenker jo at, jeg nå skal jeg inn og ha smalltalk. Jeg tenker bare at nå går jeg inn og begynner. Så møter jeg nå, da møtte jeg en som jeg har møtt en gang før, så ja, hvordan går det med det? Ja. Altså, eller prate om noe helt annet, bare for at man har en eller annen connection fra et annet sted. Mm. Så jeg har jo, men jeg har jo også ofte møtt mange mennesker som tenker at de er, blir fort liksom god venn med meg da. Mm. For jeg prater jo veldig, jeg kan jo kunne gått bort til en som jeg har møtt en gang før, og så bare, vet du hva, nå sto jeg der nede i kø, og så forteller jeg bare, altså, ja. Så begynner jeg på en historie, bare for at jeg må bli ferdig med den historien, for at det har skjedd noe. I går, mm. Og det jo, har jeg jo skjønt at da byr jeg jo litt til en ny, egentlig en ny, ny periode i vennskapet. Ja. At det er som et forhold, liksom. Ja, plutselig stod tannbørsten der, og nå har jeg blitt kjæreste, og så ja, du har fått, ja, jeg har egen tannbørste, og, da, ja, og snart så flytter vi inn og sånn. Og sånn er jeg jo med vennskap også, liksom. Ja, det er god kjemi. Ja. Ja, en melding møtes på gata, ja, skal dere inn dit? Ja, kanskje de... Man blir sammen ja. Inn på den puben eller den kaféen. Skulle jo tatt en kaffe. Ja. Vi to prater alene. Nå møttes vi med to vennekretser, og du var den ene vennekretsen. Og nå har vi fire stykker. Kan vi nedskalere den til vennskapet til å bare være tre? Og til slutt så er det dere to, og så er dere ordentlige venner. Da. Så, ja, ja. Så kan dere sitte på en, og ta en øl, eller stikke og se på en, dra på en konsert, eller gjøre noe sammen, bare dere to. Så, men jeg tror det går, mange tenker at det kan gå fort. Mhm. Til å bli venn enn andre. Mm. Og jeg, så det har jeg merket at, liksom, og det er helt all right for min del, men jeg, det er jo sjelden at de er hjemme og ser på Blu-ray, og ser på Hancock på Blu-ray hjemme hos meg. Liksom. Det er jo ikke... det er sjelden, last frontier. Det. Men det er sjelden at man blir, får venner i voksne alder som, hvor man gjør sånne ting. Da. Det er jo et annet type... Det er litt nye sketch, det er at det går liksom, Erlend kommer inn og har vært og sett på Blu-ray ja. Hos deg. Ja, det har Vegard har spilt noen Red Dead Redemption sammen med unga mine der. Har du det? Knekt noen nakker og noen greier sammen med unga mine. Det var hyggelig det. Ja. Ja, men venner, altså det er, jeg har sånn der vennekart. At jeg har sånn venner. Et fysisk vennekart, eller sånn, mentalt? Jeg har ikke navn der. Nei. Men det er bare hvor jeg kan rangere hva og hvor man er da. Ja. Så er det jo venner. Altså du har en sirkel da, dartskive, og så er dette her dartskiva, og så går det en ring rundt her, en ring rundt her. Så er det inne her, så er det beste venn da. Ja. Så er det venn, så er det venn, så er det venn. Og venn, det er det ytterste, ja. Mest periferte, så er det venn, og så er det venn, og så er det beste venn. Og der er det kanskje bare et par stykker, ikke sant? Ikke sant. Og så resten så er det venn, det er da man... For eksempel spilt cageball i 5 år sammen, ja. Da er man noen venn da, ja. På et eller annet arena. Og venn, da er det du sier hei, kjenner ganske godt, kan sette seg ned med bord på et utested, sammen med hans eller hans venner. Og så er det venn, og det er litt mer sånn, hallo, Facebook, kan du være gjest i podcasten min? Jeg skjønner. Men det er sånn der, har du venner som du kan møte, som du har det fantastisk med, men du kan bare være med dem en kveld, en gang i måneden, liksom, for det er mennesker som er for mye. Da. Så på en måte, hvis du hadde hatt det i livet ditt, så hadde det blitt et helvete. Men det er noe av de gøyeste menneskene å henge med. Jo, kveld, ja, men det er, sånn er det med alle folk. Det er mange som man har lyst til å ha og møte i livet sitt. Jeg er jo åpen med folk og liker å ha en liten flora av typer. Ja.
i livet mitt. Så jeg kan gjerne være sammen med noen en kveld eller som eller trenger litt kanskje trenger du har lyst til det også og trenger det. Ja. En liten sånn en liten input av noen andre rariteter eller snurrigheter som ikke de vanlige vennekretsen min har å tilby. Mm. Så kan jeg få en del ut av det altså. Det, men jeg kan ikke men det noen ganger som det ikke kompatibelt mer enn det. Mm. Det vanskeligste med venn-venn, vet ikke om jeg riktig sirkler nå, ja. Men det jo jeg ser noen venner jeg ser veldig sjelden da, og så trommer de i gang et eller annet sosialt, en bursdag, en middag, et eller annet sånt, og tenker sånn, jeg kjenner jo ingen av de andre vennene her. Og jeg ikke interessert i å rekruttere så veldig mye, så, altså sitte en hel kveld og bli kjent med folk. Nei, da har jeg lyst til å være med han fyren ja. I en kveld. Så det har vært i sånn bursdag hvor du egentlig bare sitter, hva har jeg egentlig brukt den kvelden her på? Ja, ja. Nei, det jo venn, det jo venn-venn. For da jo ikke venn-venn, for at du føler at du venn, da du også vært så mye sammen, mm. at du har også blitt involvert i vennekretsen, mm. eller har noen connections, eller noen venner som ja, samme vennekrets. Altså det kan være noe tilhørighet i forskjellige grupper. Ja. Så venn-venn, da, det der var venn-venn. For de som henger med. Ja, det var venn-venn, ja. Altså du er bedt fordi at ja, du liker artig å snakke med en i lunsjen, ja. Men det ikke så mye mer enn det. Men vi har jo veldig god ton i lunsjen. Mm. Men nå skal du komme i bursdagen. Ja. Men jeg kjenner jo ikke gjengen din, for du henger sammen med den gjengen fra videregående, eller pluss et par kollegaer, som du har blitt, venn med, og ikke er venn-venn med. Mm. Men her i lunsjen med oss, helt konge det, to tommer opp og helt sheriff og Nottingham, men inn i bursdagen der, så skal du liksom bli presentert som ja, dette Wolf fra jobben, og råfyr. Ja, råfyr, jævla fin fyr, mye på hjertet, ja. Ikke vanskelig å småprate med, kan en del ting. Kan du si litt om deg selv? Ja, nei, det høres nesten som man skulle ha deg med også, og flagge litt med deg. Ja. Men jeg er det bare meg der kanskje, eller jeg merker jo eldre jeg blir jo færre og færre venner færre og færre nærme venner har jeg. Jeg vet ikke om jo. Det er så at jeg bare er sosialt mindre aktiv, kompatibel, jeg vet hva faen jeg. Det tror jeg bare at interessen for det å henge ut ja. Er ikke så stor. Nei. Eller så nødvendig. Nei. Så du gjør ikke ting for å bare sånn, nå skal vi det å møte folk og spille FIFA eller se på en film eller bare jeg kommer opp på en tirsdag så lager vi noe mat liksom. Det er veldig rart det. Bare, ja. Hva skal du for noe? Jeg skal over til Jon Erling og lage mat liksom. Vi skal titte og spise pizza altså bare, ja, men for, hvis jeg skulle gjort det hadde vært veldig rart det for at de har jo også familie mm. Og det så skal vi sitte i kjellerstua og spille da, mens resten av familien til han er oppe i annet tasj og min er hjemme ja. Det er veldig, jeg vet ikke. Jeg har ikke sånn behov for der, på puben med gutta heller. Sånn. Nei, jeg liker veldig godt sånn en til en. Du liker det? Ja, det er faktisk det beste på en måte, hvor du liksom ja. Sitter kanskje tre timer. Da. Nesten sånn så det her. Da. Dette er det beste du vet. Du elsker jo bare å dra med folk, lure folk inn i tegna di, i hummertegna di. Så kommer de ikke ut igjen, tre timer, og så bare one-on-one og filmer de. Ja. Det er sykt. Det er sykt. Ja, det er faktisk det er på grensen. Ja. Hvertfall når du sier det er det beste du vet. Ja, men sånn. Jeg synes det er hyggelig, og det er gøy å lage podcast, for jeg gjør det selv. Men det er liksom ikke, jeg får ikke den der, fy faen, det beste jeg vet, å bare sitte og prate, one on one. Men det er jo med dette her, altså her er jo nesten folk ikke, altså de 90% av gjestene som er her har jeg aldri møtt før. Så det er jo litt spesielt til deg selv da. Men sånn, men litt sånn oppstarten på det her var jo liksom som det du sa med nye starten da. Sånn der, det er bare sånn, dels egoistisk, jeg er hjemme med familie og unger, har masse prosjekter, sitter mye alene, bare sånn, hvor er det liksom, jeg får prate med smarte folk da? Ja. Jeg går ikke liksom ringer til sånn professor Christian Hansen, bare, skal vi gå og snakke litt om ernæring på kafé her borte, eller? Jeg synes også det er hyggelig denne podcasten, jeg liker å lage podcast, og så er jeg passe nysgjerrig, mm. Og naturlig opptatt av å prate mye med folk. Ja. Så da, det passer veldig bra i denne verden, podcastverden, dette segmentet, denne paraplyen podcast. Men hvor
ofte og hvor mye blir du spurt om å være med på akkurat sånne ting som fra det enkle podcasting her til liksom sånn TV-ting? Og så er det hele tiden liksom? Alle tror, alle som har vært på TV eller vært i media eller noe sånt over en viss tid blir spurt. Så det ikke sånn, jeg tror ikke det selvfølgelig har man vært lenger og hatt en pikekarriere og kjent for flere, så blir man spurt oftere. Og det er sånn, det er så enkelt er det. Jeg tror alle, jeg blir spurt om masse ting, men jeg føler ikke at det liksom, wow, nå ble jeg spurt liksom og føler meg at jeg gro på det, og nå jeg stor liksom. Så jeg får tilbud, og så sier jeg ja eller nei, og så det er mange som har sjekket kalenderen, og det er veldig, også, og det er mange som ligger i det skiktet at de er smigret for å bli spurt, så de har egentlig lyst til å si ja, men de sier nei, men for at de vil ikke være med på det, for da blir jeg opplevd som en sånn og sånn kjendis, som ikke pleier å gjøre det, for hvis jeg er på Fyrestjerners middag, så har jeg mistet den lille integriteten. Så jeg tenker ikke så mye på det. Jeg tenker liksom, hvis jeg gjør noe, så gjør jeg det, og er med på det, for jeg synes det er gøy. Lystbetont. Lystbetont, og at jeg får noe ut av det selv, at jeg har lyst, da. Så jeg sjelden jeg er med på noe som jeg tenker liksom, fy faen, det her får jeg litt penger for å delta eller noe sånt. Så da er det alt fra, kan det være store prosjekter på TV eller sånt. Jeg kunne godt sagt ja til noen hvis jeg hadde tenkt at nå fikk jeg litt, fikk jeg lyst til det. Ikke sant? Så er jeg på podcaster, som er, hva skal jeg si, smalere og mer indie enn for eksempel da, de topp 10 i Norge. Det er noen gjesteforespørsler, det har du sikkert vært borte når du skal bruke til måte behandling og sånt. Altså der, når du spør, og gjerne liksom, hvis de er folk som er travle, er veldig kjente eller noe sånt. Også, ja. Sånn, det er veldig rart hvordan, jeg tror jeg har fått to gjester som virkelig, som jeg liksom beundrer, at han ene sa, det var Magnus Carlsen, jeg bare spurte, er du hypp å ta en episode? Og så sitter han og bla bla bla. Og så sa han bare, nei, det er jeg ikke interessert i akkurat nå. Nei. Bare sånn, ferdig med det. Ja, det er veldig deilig. Altså, det er veldig deilig. Hvor mange er det som gjør? Det er nesten ingen som gjør det. Han annen var en fyr som jobbet i Transportøkonomisk institutt. Han sa bare sånn, what's in it for me? Sånn. Ja, men det er jo helt fair det. Du tenker sånn, og det er helt greit. Og det er bare, men ikke lag noe mer ut av det. Nei, men det var ikke klart sånn, nei da. For hvis du sier ja med en gang, så skal du liksom være sånn der, åja faen, da ødelegger jeg for meg selv, for da virker jeg desperat og sånn. Men jeg er veldig, bare sier en, jeg sier, nei, jeg har ikke lyst til det nå. Eller jeg kan vente til det, ser han litt utover høsten eller vinteren eller noe sånt. De verste svarene jeg får er sånn der, ja, det høres kult ut. Og så skal liksom enten se på noen kalender, eller skal liksom prøve å få noe, lure på hva det går i, og så sender man en ny mail, og så hører man ingenting. Så det er sånn trenert, og så må man sende en mail til. Og så, da er den der litt sånn som du snakket om i en annen podcast, liksom, det som er kjipt med gjestene, du liksom føler at du må dra dem inn i studio. Ja. Det er den verste følelsen. Liksom. Jeg vil ikke ha gjester som må dra seg inn, for at jeg mener at de må ha lyst å... eller de må... Man vet de må, jo aldri helt. De må jo like meg litt også. Ja. Jeg har ikke lyst til å ha... For noen skal noen promotere noe, og så får man en melding fra et management, da, for eksempel, som sier at jeg kunne hatt denne personen på gjest, som gjest i podcasten. Så da bare, det føles ikke helt sånn som jeg vil at det skal være. Og jeg skjønner jo at management skal gjøre ting for det, men det må være litt mer personlig for min del. Da. Ja, helt enig. Så jeg spør jo folk som jeg... Som, vi har jo mange... kjente gjester, for vi er jo bygd opp med en sånn humor-touch av Vegard og sånn, og det å ha den rangen, eller den forskjellen mellom gjest om Christian Ødegård og Vegard Tryggeseid, den er stor. Ja. Det gapet der er svært, og det gjør humoren, hva skal jeg si, det humorbidraget og det krydder som Vegard gir, mye større spillerom. Ja, effekt. Ja. Ja. Og hvis man har en sånn, ja, hvis man skulle hatt en annen som driver med det samme, og så er Vegard der, og så er de egentlig liksom, her sitter de og prater om NFL, og så handler podcasten om noe annet. Ja. Det er jo en, på en måte en litt sånn, hva skal jeg si, det er en oppskrift det også da. Og vi har snakket om å ha fagfolk inne, og har lyst til å gjøre det etter hvert, men jeg, vi har liksom forholdt på å ha litt store navn på den podcasten.
Så det, ja. Det funket bra, det. Det funket bra. Store navn, wow. Ja, men det store navn, det ikke nødvendigvis at store navn gjør at man får så mye mer lyttertall heller. Det har ikke noe med det å gjøre, men for det kan være like bra prat med, hva skal jeg si, Magnus Carlsen, eller Mats Zuccarello da, som det Christine Danke, som kanskje mest kjent for, ja, for mange ser selvfølgelig podcastverden og radio og musikk folk, så vet jo alle hvem det men det mange som ikke vet hvem, det kan være en jækla fin prat og hyggelig prat som man får gode tilbakemeldinger på, og som de fastlytterne synes bedre enn en episode med en som kjent og kjær og hele Norges. Ja, ja, jeg helt enig, det jo samme jeg opplever her også. Ja. Altså, det jo, men det ofte sånn, jeg har gjort det veldig enkelt for meg selv, det kanskje litt sånn som du tenker, og sånn der, jeg må være interessert i den som sitter på andre siden av bordet her. Ja, ja. Jeg har hatt noen gjester jeg på en måte har sett på, hvorfor i alle dager bruker jeg den gjesten her? Jeg skal ikke si hvem det var, men det, det har satt sånn, jeg satt og halte ut, og malte, og kikket på klokka, bare har vi holdt på i 20 minutter, ja, ja, ja. Er det mulig liksom? Jeg vet det, og da det jo veldig enkelt for min del å ha noen som kjente, for at, ok, da har vi har kanskje fått kommet noen avgreininger, og de prater om noe annet, og så hvis det stopper opp litt, så vet jeg liksom, ja, ja, dette de kjent for, kanskje kan man grave litt noe mer i det man har hørt litt av i media, og få noe mer utdypning eller egen forklaring fra gjesten, som gjør at det blir litt mer underholdningsverdi, da, når de forklarer det selv, det at man leser en nyhet om at ja, Nordtog har tatt i fartskontroll, så har det vært morsomt å høre han i, fortelle om det selv. Da. Ja. Er det mange du får nei fra, eller? Nordtug har vært eller er litt skeptisk til podcast akkurat just nu. Så jeg sendte en melding til han og da det sto på litt og der så timingen var jævlig dårlig. Så spurte jeg også Petter Stordalen, men da var det akkurat slutt på Gunnar Stordalen. Oh ja, så jeg har hatt et par sånne dårlige timer. Det rart hvordan jeg har noe å si det der, altså. Veldig, det har veldig mye å si. Ekstremt mye å si. Det hvis du folk føler at de on top of things, og på hugget, og de har fått noen ternekast med ordentlig, da kan de liksom være med på hva som helst, men hvis det butter litt og føler seg litt usikker, og nei, hvem jeg, og det min tur til å prate nå, jeg har ikke gitt ut noe på lenge, eller jeg har ikke laget noe på lenge, og så, ja, men det ikke det vi skal ha her, vi skal ikke ha aktuelle folk, vi skal ha folk som vi synes artige og fine og hyggelige og interessante å prate om, og så det historien din som morsom, og så lager vi vår egen prat ut av det. Noe av det vanskeligste jeg sitter og kverner på, det holder meg ikke våget på natta, men det jeg kverner ofte mest på, som jeg sletter og skriver, er å få liksom et innsalg som sitter. Og jeg tenker at det er sånn, skal jeg bare sende det samme til alle? Er det så nøye liksom? Men sånn, det hadde jeg i forrige gjesten hadde inne her, han var med å starte på Oslo Business Forum da, for eksempel. Og det er sånn, de fikk en invitasjon, jeg vet ikke om de var så veldig interessert engang, så skrev jeg i bånden av mailen, jeg vet ikke om jeg måtte ha vært halvfull eller et eller annet, så jeg bare, forresten så har jeg en leken minibar med masse deilig innhold, og det synes de gutta var så funny da, altså, da fikk de lyst til å dra i podcasten. Ja, men altså, det var sånn, og jeg husker ikke at jeg skrev det engang. Nei, leken minibar. Leken, det høres litt ekkelt ut da. Ja, det var lokkemiddel for voksne, det var ikke noe godteri, og jeg har en sønn og søte kattunger i baksetet. Det er jo litt patetisk også, bare sånn, jeg har lyst til å snakke masse interessante ting med dere. Hvis ikke det høres interessant ut, så har jeg øl. Jeg har øl, ja. Jeg har masse vodka og sprit, jeg har malt, og jeg har jo en dram. Ja, men altså, der føler jeg sånn der, så det er jo at det bare sånn, når jeg ikke får svar, eller så føler jeg, ok, da kunne jeg presentert det på en smartere måte. Ja. For jeg tror det er veldig mye randomness om de sier ja eller nei, de som er litt sånn på kanten. Ja da, og så er det, tror jeg, jeg vet ikke, ja, selvfølgelig man skal fortelle hva man driver med, hva man skal ha ut av gjesten, men jeg tror det er hyggeligere å få en naturlig forespørsel med litt muntlig språk enn å... Ringer du, eller skriver du meldinger? Jeg skriver meldinger. Ja, for jeg vil ikke, for at mange av de gjestene jeg har kjenner litt fra før. Ja. Og det å ringe, så føler man at liksom man fanger det litt. Ja. Ja, ja. Det er bare sånn, og det å si også. Nei på telefon mens du, altså i nuet, det er liksom, nei du vet hva, sorry. Altså, mens på å skrive melding så har de tid til å tenke seg litt om, og så legger jeg opp veldig enkelt, jeg bare sier, det er bare å si ja eller nei. Jeg skriver det. Ja. Du bare sier ja eller nei. Skriver du ja,
så tar vi det derfra, så ser vi på en annen dato som passer, ja. Og skriver du nei, så skal ikke jeg bry deg med dette her mer. Ja. Så det, men de som skriver, de som skriver ja, skriver på en måte, ja, det høres gøy ut, jeg hører på, eller, eller jeg har bare lyst til å være med og synes det en safe zone, da. Mm. At de høres lavterskel ut, jeg kan gå med inn der og prate, vi klipper i podcasten, jeg veldig opptatt av å si det da. Klipper i podcasten. Sier du det? Ja, det sier jeg. Ja. For vi har jo ofte, ikke ofte, men noen ganger pratet om ting som ikke skal ja, ja, ja. Gå ut, nå ut. Så, ja. Så det å betrygge folk å si at vi, dere kan komme med klipperegi etterpå. Ja, det sier jeg altså, for jeg vil jo, du vil jo at gjesten skal gå ut der for å være fornøyd. Og at det gøy liksom, for da kan du komme tilbake igjen. Nei, så blir det bedre, da må man bli litt mer avslappet prat også. Altså, fordi hvis du tenker at jeg må velge alle ordene med omhu og setningene og alt jeg gjør skal være riktig, så blir det, blir det veldig, veldig dagsatt nå. Det blir, her kommer spørsmålet litt, og nå skal jeg svare det. Og jeg skal fremstå veldig smart og glup på alt jeg gjør, for det er folk opptatt av. Mm. De er veldig opptatt av å fremstå oppegående og smarte. Ja. Og spesielt komikere og underholdere. Ja, gjør de det? Ja, altså, det... Men er de ønsker å være mest mulig forberedt? Nei, men de ønsker å være vise hvis det har gjort mye tull og tøys på TV. Og kødda og røla karakter, så vil vise at på et eller annet tidspunkt i karrieren, vise at alt det tullet jeg har gjort, at jeg har flytt naken, eller gjort det, eller vært tullet, vært en teit karakter, som virker som kanskje, har jeg ikke noe, er det ikke noe idé bak, eller er det hvorfor, er det morsomt, er det bare morsomt fordi man har gjort det? Nei, det så vil man kompensere, eller si det, at det jeg har gjort, det er gjennomtenkt. Mm. Jeg er, selv om jeg har gjort mye dust, så har jeg faktisk mye omløp opp i toppetasjen, så det må dere vite. Så på et eller annet tid, det er mange som er liksom, veldig giret på å få sagt at det, man er smarte nå. Nå sitter jeg og prater om at andre komikere gjør det, og det gjør jo meg også, at jeg har tenkt den tanken, at jeg fremstår som litt mer en fyr som går en runde med seg selv og tenker noen tanker som ikke er folk, kanskje vanlig mann i hvert fall gjør da. Men det minner meg om musikere også, sånn, du vet sånne humor, altså artister som gir ut humor, dance-musikk for unger og alt mulig sånt. Det også noen sånne der som jeg har hørt, da, at liksom de siste de har hatt hitter, de har fått penger, eventer, kjendisstatus, de har fått alt liksom det de sikkert ville ha med det. Ja. De mangler en ting, og det er liksom at en anerkjennelse for at de er dyktige folk. Ja. Da, på, altså at de har, dette er som du sier, da, en idé bak, at dette her er gjennomtenkt. Dette her er på en måte, jeg har lykkes med noe prosjekt. Da. At det jeg har gjort, det er håndverk. Ja, nettopp. Det er... Og den får de ikke. Det får de ikke. Det gjør de ikke, det. Det er bare sånn, vi hører hva du sier litt. Og det er jo, sånn er det med, det tror jeg med samme humor og underholdning. Det er liksom der, de må hvile, altså, vi har jobbet med dette her. Og jeg er jo mer opptatt av at folk synes det er morsomt, da. Mm. Ja, det er jo et håndverk, og du... tenker jo gjennom, og du gjør jo erfaringer selvfølgelig, men jeg liker jo også at noe ikke skal være så gjennomtenkt og så ferdigstilt. Ja. Men det er jo, man kan jo si det etter å ha jobbet med humor da, profesjonelt i kanskje 12 år, da, ikke sant? Ja. Og si da, ja, jeg vil ikke at det skal være, men så har man noen knagger eller oppskrifter innenbords som gjør at man ikke bommer helt. Ja. Så du har noen livliner som hjelper deg. Kanskje man burde blitt tryggere på det. Men jeg vet ikke. Nå prater jeg meg egentlig kanskje litt vekk fra det jeg mener. Også, for når jeg tenker tilbake, så har jeg røret fra dag 1, og jeg synes fortsatt jeg kunne røre litt. Det kan ligge i badeegbene. Nå smaker jeg masse av mye badekar, men det skjer mye badekar for meg. Men er det terapisonen din, eller? Det sånn, ja, jeg tror der ligger jeg litt, og der ligger jeg på å lage noe... Med kanskje, mobil, eller uten? Ja, også mobil, ja. Men det går fra å lese nyheter til lage Instagram-poster. Ja, så jeg kan ligge i badekarret og komme på en idé, ja. Ta mobilen, og så legge den ut. Ja, ja. Og så ligger jeg da i kvart til 20 minutter i boblevannet, men i badekarret også. Bader du hver dag? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg har blitt mye mer forsiktig etter at... Forsiktig? Miljøet er litt mer i fokus. Oh, ja. Ja, før så kunne jeg bade mye, men man blir jo mer bevisst på varmt vann. Altså. Ja, på varmt vann og vannbruk generelt. Gjør det? Jeg kan ikke drive og bade
Bare la vannet ligge da, så varmer det opp igjen. Jeg bader lenge, langbad. Ja. Ja, ja. Så du har glovarmt vann i alt, så at det nesten ikke mulig å gå ut. Det er, stemmer, ja. Og det jeg bruker I badekarret, altså jeg bruker hele dyret. Ja. jeg spiser faen meg, altså det faen meg, det så kald, jeg fryser mer enn jeg går ut enn jeg kommer opp I. Ja, og sånn ja, for du sitter etter liksom sitter der nesten. Sitter etter, det bitter end. Storyen blir aldri ferdig liksom. Nei, men jeg tar lange, det lange bad, det et deilig sted å slappe av på. Jeg har oppdaget sånn at jeg dusjet en sånn periode, jeg dusjet 20, 30, 40 minutter. Ja. Det var varmt, jeg skjønner ikke det var varmt nok, varmt nok det da. Men, men da kom jeg på noe helt sånn, det var sånn skriveperiode, musikkperioder, så kom jeg på sånn langt inn I dusjen, sånn løsninger på ting, bare sånn, faen, sånn skal jeg gjøre det. Ja. Fikk helt merkelig sånn der kreativt rush, ja, ja, men å stå og meditere inne I dusjene. Jeg tror så rennende vann I huet også veldig sånn der, det hypnotisk, ja. Ja. Og så der jo, mange sier sånn, ja, har, nei, jeg har drikket dagen før, og så tatt bad og, I kaldt vann. Ja. Det å bare ta rennende vann I huet som varmt også, jo veldig ja. Soothing. Ja, det det. Og så det noe sånn der, jeg tror det noe, altså det der å få det der massage, ja, sånn der et touch mot, og det også, for at du får et, når du gjør sånn, så begynner du å, du kjenner veldig hvor du treffer, så hvis du holder på lenge nok da, og så gjør sånn, gjør sånn som dette her I huet, så vil du til slutt bare sånn, slappe helt da, for at du, fokuset blir på tapp, det sånn tapping da, sånn der, tapper på sånne steder, sånn, ligge sånn her og tappe sånn, det kan gjøre det, ligge sånn og slappe sånn, ja. Ligge til, så bare ligger du sånn her, det høres som noe sånn kinesisk... Det veldig gøy, tar jeg sånn. Mm. Og så tenker du, nei, det her hjelper det ikke, og så må du holde på mye lenger enn du tror. Så bare ligger det tepper. Og til slutt så bare, å fy faen, ble det sånn der sigen. Sånn som. Men det der, ja, det masse også, det sånn spennende der, ting. Det for å... Ja, det noe sånn fokusbehandling da. Ja, men hva har du lært da? Det han der Torp, som jeg gikk til mange år siden, som, det noen tapping som han ikke han ikke Christian noe, Torp? Det broren. Svein. Brorne, for begge brødre, ja, bryter brødrene. Ja, ja, ja. Så de startet en klinikk uten å være utdannet, han Svein Torp. Ja. Men han hadde, jeg har jo alltid benyttet meg fysioterapeut og sånn, litt lang rygg og litt sånn ja. Snacks. Så men det har funket veldig bra for meg en periode der, altså, men... Er ikke du har leflet med masse yoga og sånt? Ja, jeg har jo hatt... I fjor? I tidligere år? Ja, tidligere år, så ja. I vinter hadde jeg det. Du og Else? Hjemme, jeg og Else Koss hadde ja. Hjemme-yoga. Ja, hvordan var det? Det var jo behagelig, for jeg har jo prøvd yoga selv med app-systemet. Mm. Sånne små 30 minutter, 15-20 minutter og sånn. Men det var ikke noe for meg egentlig. Jeg tøyer litt sånn en gang iblant, men ikke veldig mye. Periodvis. Men det å få en hjem... som kunne liksom sette av en time, mm. det funket bedre. For da, liksom, da legger man bort mobil, og så det bare det, og man kan ikke ligge litt med yogaen, og ligge og strekke, så ligger du I en sånn pose, ja. Men du kikker litt på mobilen også, og sjekker om det har kommet noen mail, og da det. Altså, det jo to forskjellige, altså, det forskjellige måter å ta yoga, hvorfor man tar yoga. Altså, ja. Noen for å avslappe, og så få liksom reboota hjernen og anlegge litt. Men jeg gjør det jo mest for kropp og tøying. Ja, ikke sant? Men det å ligge I en sånn pose med mobilen der, da, du strammer jo et eller annet hele tiden, ikke sant? Mm. Du, når du tar opp mobilen sånn, når du sitter sånn, så det en spenning som gjør. Så det var jo måtte jeg gjorde når jeg hadde prøvd å lappe snakken en gang, også, så merket jeg at jeg liksom, når jeg ikke brukte mobilen på den måten, mm. så hjelper jo det. Ja, ja. For det sånn, bare å ta opp mobilen, så... Bruker du en eller annen muskulatur bak her? Altså. En nakkeprolaps med en Apple-skade der, med andre ord. Ja, jeg vet ikke hva, men det var... Jeg husker jeg spurte deg om skjermtiden en gang, og da ja. Tenkte jeg sånn, for du en av de personene som jeg kan egentlig melde når som helst på døgnet, tror jeg. Ja. Og du svarer nesten med en gang. Jeg har mobilen på, men jeg legger den bort sånn når det at det er det, for jeg må aktivt legge den bort. Ja. For nå har jeg hatt en periode hvor jeg har vært avhengig. Ja, du har merket det. Jeg merker det selv. Ikke sånn. Hvordan da? Ikke avhengig. For at da du jo ikke avhengig, nei. På en måte. Eller jo, du kan være det, men sånn. Det er sånn... Et kjedsomt øyeblikk, så plukker du opp mobilen. Ja, så bare, ja, det fort. Det går ditt, liksom. Ja. Og hvis noen sier, legger bort mobilen. Ja, men...
Ja, sånn diksjon. Jeg holder på med jobb! Mail! Jobben jo, mail og greier! Hva faen det som skjer? Det jo, man sitter jo og venter på svar og sånn. Og det jo, det første steget da. Å bli sur, ja. Å bli, bli sinnet for noen som sier at du skal legge bort mobilen. Ja. Nå får noen bedre å legge bort mobilen. Det en grunn til det, eller at du skal gjøre noe annet. At det middag, barn, hva som helst. Ja, ja. Da det bare, få det bort. Ja. det det første du skal gjøre. Og så, det, så også blir det sånn anklager den som bruker mest mobil i uka og det liksom, det går ikke an. Ja, har du sånn skjermtid sammenligning? Ja, for det har jeg gjort med dama. Ja, jeg har det. Hvem vinner deg da? Jeg har gjort det, men det har ganske, vært ganske likt etter at hun ble litt mer aktiv med sin jobb også. Ja. For hun, hva har du jobbet med, for de som lurer på det? Hun klinisk ernæringsfysiolog, jobber på, hva heter det? Aleris. Bra du kom på det da. Ja, og, men det også Colosseumklinikken og Volvat. Akkurat. Og VG Vektklubb. Såpass, ja. Og har undervisning. Mm. Men så har jeg altså podcast som heter Matmyt. Det er travelt der også. Det er travelt der også. Så og etter at liksom barna var hva skal jeg si, alt det var ferdig, så har det eskalert en sånn drive hos hun også. Ikke sant? Som jeg hadde tidligere sånn i min karriere. Ja. Så hun var liksom dratt på, så jeg har jo blitt mer, må jo ha med den fleksible hverdagen og være sånn hemmafru. Ja, ja. Så nå, siste, denne høsten her og tidligere i vinter, så har jeg vært mer og så, hva skal jeg si, vært hjemme når de unge har kommet hjem. Mm. Jeg har kjørt mye rundt på håndball og fotball, men nå er det jeg som på en måte må sjekke hvem som skal hvor når. Mm. Men før så har hun bare sagt, nå skal de dit. Ja, jeg tar det, kjører dit. Ja. Men det har vært enklere for meg. Men nå er de der rollene der, tables has turned akkurat der. Altså. Så, ja, det er fase det der. Ja, det er fase. Ei fase. Men jeg tror vi kan lande sammen snart, og bli en enhet igjen. Og er det ikke rart? Jeg sier til dem, fy faen, vi kommer til å kose oss når jentene flytter ut av huset. Da skal vi gå turer, og vi kommer til å få så mye fritid sammen. Ja. Altså, vi bare lager sånn der, sånn, fremme der et sted, så blir det så utrolig hyggelig. Ja, vi snakket om at når vi var 50, så skulle vi, så skulle vi liksom bare ta et halvt år, hvor vi bare reiste tok og flyttet seg, så bare var vi der i tre måneder, eller to måneder, flyttet annet sted en måned, noen, så litt sånn backpacking, bare med litt sånn mer komfort da, velvære. Ja. Så, nei. Ja, takk. Ja, men jeg har begynt å gjøre egen TV, kan jeg si. Kan vi begynne igjen? Nei, vi tok en liten vannpause. Ja, vi måtte det. Ja, vi så begynte å snakke om VGTV, og det var å ha signert kontrakt på en kanal. Ja, nå er du fast ansatt igjen. Ja, nå er jeg fast ansatt igjen. Men det som har skjedd siden forrige gang jeg var fast ansatt, eller det som var før, det var at man var veldig, veldig knyttet til kanal. Altså, man var på TV-kanal, da. Ja. Så du var på kanal, så var det sånn en veldig stor, liten sjanse for at du fikk lov til å være med på andre ting. Andre prosjekter, andre programmer hos andre kanaler, de eide deg mye mer. Det gjør de fortsatt, når du signerer kontrakt. Men vi ser at det er så mange plattformer at det kanskje er fint at man blir sett på andre steder også. Mm. Og stoler kanskje på at folk gjør riktige valg, da. Eller i hvert fall noen. Men hva er dealen med bordtenniskameratene, er det det heter? Nei, det er ikke bordtenniskameratene, det var jo på en måte det. På VGTV? VGTV, nei, det er jo, jeg skal gjøre mer ting på VGTV. Ok, ja. Men dette var det første jeg ville ha på, for vi snakket litt om det da, så kom han frem til etter en prat og noen samtaler, at kanskje du skal signere her et år, og være med på å gjøre ting med oss. Mm. Og det passet egentlig veldig bra for min del. Ja. Jeg liker jo VGTV på den måten at de kan lage, altså veien fra idé til skjerm er kortere da. Ja. Og det er jo fint for min periodvise rastløshet. Ja. At jeg kan liksom lage noe og så servere det. Og bordtenniskameratene er jo da litt sånn ferskvare. Vi begynte jo å trene på kontoret, og trene. Det ble trening etter hvert da. Men å trene bort et ordentlig juni. Mm. Og nå spiller vi 5. divisjon, så dette her måtte jo på nå. Og da er det jo veldig få kanaler som ville sagt, ja, vi lager dette her denne måneden, og serverer det måneden etter.
8 episoder av 10-12 minutter. Det er det hadde jo ikke skjedd noe annet sted. Ja, da. Eller jo, til den prisen vi ga deg, så burde du... Det var billig, vet du sånn. Men da endte det med at, jeg, at man signerte en kontrakt, da, ikke sant? Og ble VGTV-profil, rett og slett. Ja, ja. Det føltes riktig. Det føltes veldig ålreit. Jeg trodde ikke jeg skulle bli en kanalprofil igjen, men det, nå er jeg VGTV-profil. Da. Så dette her er den andre tingen som kom på VGTV etter bordtennis, ikke sant? Ja, ja, ja. Det her, dette her det blir helt... Det er mye volym, da. Hva? Det er volym, da. Kan du klippe det her opp i sånn 30 episoder? Har du julekalender og hele pakka her? Da har jeg ferdig for året, så kan jeg bare fakturere hele 2021. Ja. Nei, men det er gøy, det er bra, det bordtennisprosjektet er jo noe som jeg synes er dødsgøy. Og ser veldig kul ut. Det er jo en sterk firer. Men du får nivå også. En sterk firer, ja. Hele pakka, reality-serie, med Ødegård på Voice der. Kristian ja. Ødegård på Voice, jobber jo egentlig på TV2. Ja. Og det er jo også så fint med dagens klima, at folk får lov til å gjøre litt mer, er litt mer åpent. Det er ikke ødeleggende for TV2 at Kristian Ødegaards voice, men det er litt på grunn av voice av komikammeratene. Mm. At vi har, det er en liten referanse som veldig få tar, men også kjenner hverandre, så... Så da ble jeg endte på Kristian og en kjempe voice. Så. Men det virker som nesten for veldig mange NRK-profiler har fått løst opp veldig der. De har vært med i 4-stjernes middag. Skal vi danse? Tror jeg kanskje ikke har vært så mange NRK-folk med. Nei. Jeg vet ikke om det er strengere på det, for at det er så mange der som binder så mye tid og at du blir TV2-profil. Jeg tror det har vært TV2 og NRK før var vel... Det var, reise der. Det har ikke vært noen reise der, nei. Men konkurransen for å treffe linjær-TV-publikummet var jo litt, det var litt vassere. Altså, det var litt mer, det var mer kriging om å treffe på det tidspunktet. Ja. Så nå er jo, konkurransen om å lage produkter som folk vil se, altså kommersielle produkter som folk klikker seg inn på. Mm. Og så lenge du spiller er en kommersiell TV-kanal og har en nettspiller, så telles jo antall klikk for å få annonsører inn. Mm. Så det å bruke folk som har mange følgere på Instagram og sånn har jo vært virksom en strategi fra TV2 sin side som har jo alle sin strategi nå. Ja, som funker. Ja, det funker veldig. Det funker jo sikkert bra da. Ja. Å bruke folk som har bygd opp sin egen plattform på sine egne øyer og så bare få det inn i pengesystemet til de store aktørene og så får man melke av hverandre. Du ser det jo helt klart liksom den trenden at du har oppnådd noe selv da, og har et sånn ekstremt promoteringsmaskin i bakgrunnen som gjør liksom da fundamentet for å jobbe med en person. Det kan nesten være hva som helst. Ja. Vi har bare lyst til å lage et eller annet fett med deg her, for vi vet at du kan promotere dritten ut av deg i Instagram. Da, så. Ja, så det går jo veldig sånn, det å få inn profiler og lage noe og så karre til seg folk som er ferskvare. Da. Ja. Ja, så. Det er jo jævlig mye influensere, det er jo konsepter som dukker opp. Ja, ja, jeg har aldri sett noe så mye spin-offs som nå. Altså, det er jo, nå begynner det med bloggerne, og så ble det Funky Gine og Funky Fam ut fra det. Mm. Og snart så har vel to brødrene eget program, og mora et eget program. Altså, skjønner du? For de bygger jo, det er jo et populært program hos TV2. Da. Ja. Men så blir jo da de andre aktørene som er tilknyttet den populære personen også interessant for folk å følge der ute. Så, ja, så bare, det, de håper å bare bygge nye profiler. Da. Ja, ja. Klare å bygge nye profiler på en kanal er jo vanskelig nå. Ja, ja. Kanskje ikke jeg har TV-kanalen riktig her nå, men gjorde du et prosjekt med Erik Solbakken som var bak som betalingsmur, og så gjorde du et prosjekt med Einar Tørnqvist. Begge to var TV-serier. Ja, på TV2. Ja, var det TV2 eller var det TV-Norge? Ja, det var TV2. Det var Torsdagsfilmen med Erik Solbakken. Det var bak sånn sumo? Ja, det var i hvert fall på mye på... Det gikk vel på TV også, men det var på sumo og lå på sumo. Da. Ja. Lå og slura der. Ja. Og Ram og Tørnqvist i TV-Norge var vel Einar da? Einar Tørnqvist. Ja. Så det var de to programene jeg gjorde sist på TV2. Ok, og men gikk de bra? For altså, jeg husker jo Ylvis også var jo bak betalingsmur på TV-Norge, tror jeg. Ja, det gikk jo sånn i dagens tall, så var det ikke så gærent. Mm. Jeg tror vi lå på sånn mellom 150 og 200 000 seere. Ja. Men det var jo veldig sånn, en usikkerhet i alle
leirer, tror jeg, hvor hva som egentlig gjaldt. Mm. Nei, linjær TV ikke dødt. Det en ny, det internett plattformer som funker. Mm. Og da å liksom ha et program som ønskelig å ha mellom 300 000 og 500 000 seere på, mm. Som da helt umulig å oppnå i den der nye verden, ja. TV-verden, så, så havna vi nok litt i litt sånn der omstillings... ja, skifte der, mm. så i kanalen da. Så, men også nyligvis også gikk det veldig ned, det lå på 100 000 der, og det gjorde vi også, husker jeg, på mm. samme tid. Og det var, men da var det jo linjær-tv-målinger, og nettet hadde ikke, hverken på Sumo eller Dplay, hadde vel blitt etablert så veldig godt mm. for 3-4 år siden. Nei, det er så dyrt da. Ja, ja, også nå, men nå har de jo mer, mye mer kontroll på det, og de har ja. Også fått penger inn i prosjekten, sånn at de kan, altså, får jo solgt inn tv-programmer som... Mm. som er verdifullt for noen brands da, som skal spytte inn penger for å få produsert ting på TV. For det, hvis ikke du får annonsører eller mm. kommersielle aktører så, på lag, så blir det heller ikke noen TV-program. Jeg hørte at det har vært veldig mye safing da, i kommerskanalen de siste årene, for at det ingen som tør å ta sjanser at de bare tar for de trygge tingene, fordi det er liksom så krasj i tallene da. Ja, ja, jo, da, men det er jo en business, det er jo bedrifter det som alle andre, og de har masse ja. Ansatte de også, og de må lage produkter som folk vil ha. Mm. Og det folk vil ha, det er, hvordan måler de det? Jo, det er det som folk kjøper mest. Mm. Det handles mest. Longgrin eller Cuba eller Snap and Crackle, og da fyller vi opp butikken med det. Men vet du om det er en forskjell på verdisettingen av, for jeg har jo alltid tenkt og ment at en on-demand ser, eller lytter da, ja. Ja. Er mye, mye mer verdt enn en linær ser og lytter. Ja, men det er jo sikkert fordi podcast er aktuelt for mange annonsører. Det er jo fordi følgerne er følgere som oppsøker, og ikke blir plantet inn. Og det er det jeg snakket om tidligere også. Det er som om man lager noe, og du må presse det på, ja. Så føles det så vondt bare å drive og promotere og lage mye, og så, halloi og ja. Veive med armene, her er jeg, ser ja. Ikke hva jeg har laget, er ikke dette bra? Mm. Og så bare, nei, ja, vi har prøvd det, men vi har følt ikke med videre. Nei. Så det er, ja, så det men på podcast og sånn, så er det jo det er så behagelig å vite at de man lager for, de synes det er de synes dette er gøy, ja. De synes dette er prosjektet er morsomt, de synes at denne ideen er fin å høre på. Så det kan jo være mye ting som jeg lager ved siden, altså tenker, oi, nå er det mange lyttere på podcasten, mm. jeg lager noe annet, og så det er ikke tenkt nødvendigvis at jeg som person, komiker, profil, får noen suksess på den andre ideen. Mm. Det er veldig mye mer sånn, nå er det mye mer, det er mye mer... må ha et idégrunnlag ja, for å få noe nytt. Så lage en podcast mellom to kamerater ja. Som har mye gøy på kollektivet. Liksom. Det skal være veldig mye til for å bygge opp det. Da. Mm. Uten, å ha noe, liksom, ja, uten å ha noe annet enn at de to prater om hvordan uka var. Mm. Jeg tror det er lojalitet på to forskjellige måter. Jeg tror det er på liksom produkt eller konsept, altså på podcasten din. Da. Ja. Ellers så tror jeg at på linært så tror jeg ikke det er lojalitet på programmer da. Og det kan liksom se det på Skavlan, for jeg tenkte meg over det sånn der, er man lojal til Flata ja. Eller til programmet? Så ser det som Skavlan gikk over på TV2, så skulle du tenke at okay, han er superpopulær på NRK, vi flytter over på TV2, ja. Seerne blir med over. Ja. Det ble det ikke. Nei. De gav det ikke, de bare ser på hva som blir fylt inn i stedet for Skavlan, ja, ja. For de er i Flata. De er ikke så lojale. Gamle vaner for gamle folk er jo enda verre å vende, så ja, ja. Det er jo, og da er de første programmene som ryker, som var jo mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, og så var det fredag og lørdag igjen da. Mm. Og så nå er det fredag begynt å ulme litt der også, det smuldrer jo der også, ikke sant? Ja. For folk velger jo, de velger sikkert kanskje å se på kanalene, mm. men de velger å se på noe annet som har gått tidligere i uka, eller... at de drar frem noe Truls har helst på fredagen i stedet for å se på Senkveld, for eksempel. Ja, ja. Men i hvert fall så er det, jo, det er jo veldig få som følger med på den. Ja, det er jo gammelt nytt det. At folk velger sin egen TV-hverdag, det greier jeg ikke å si engang. Nei, det er mer sånn der debatt nå i heimene, tror jeg, om man skal kaste ut TV-en eller ikke. For hvis du ser på sånne visningsbilder på Finn og sånn nå, det er nesten ingen som har TV nei.
I stua på visninger og sånt da? Nei, det jo, det jo, jeg har i hvert fall parlet meg ut den der Altiboksen og Kanal Digital-greiene. Du har det, ja. Ja. Gratis. Så det gjorde jeg et mu på for 2-3 år siden. Mm. Så nå det bare, så jeg har jo smart-tv, det jo bare... Jeg på samme vei, altså jeg har fått... Du er det, ja. Ja, for da, jeg har da, da abonnerer jeg på det jeg, det jeg kan, ja. Eller det jeg vil se på. Så har jeg ikke sjans til å se på den andre driten som jeg... faktisk prøvd å komme meg bort fra. For at du sitter og zapper, så ser du på alt mulig mm. når du sitter på fjernkontrollen. Ja, ja. Men det jo også da, da blir det også tatt aktive valg, ikke sant? Mm. Så ja, det sånn det har blitt. Aktive folk oppsøker i stedet for å bli... og da... Rap litt. Jeg hadde vurdert å få Farris uten kast, bobler. Kast opp. Ja. Jeg har vurdert å kaste opp nå, jeg. I stedet for å rape. Ja, da får vi nyhetssak. Ja. Med bra oppslag. Nei, det jeg hadde jeg... Ja, folk oppsøker det de vil se, så, og det jo en mye tryggere, altså tryggere for oss som har tall, da. Ja. Og så vite at ja, de, det nedslagsfeltet her er... De følger oss, og det derfor vi kan også selge 1800 billetter til Gjøllernes husen av burst på for på sentrumscene. Burstene til, som Vegard ville ha. Ja. De kunne ikke sett tatt opp et show på sentrumscene, meg og Vegard Tryggeseid, Gjøllernes husen har burst på forhånd. Og så 1800 billetter hvis ikke vi hadde hatt en podcast-kjerne ja. Som synes at det vi var drevet med akkurat på det, i det programmet, det konseptet, var bra. Mm. Så du må ha en... bygde opp en avsender for at det skal være funke. Ja. En karakter funker ikke med bare en catchphrase heller. Du må liksom bygge den opp. Altså hvis DJ Dan bare hadde sagt ikke ba, ikke ba, ikke ba, ikke ba, så hadde det hadde ikke vært noe innhold. Det hadde ikke blitt så populært. Hvis han der Ola Halvorsen hadde bare sagt ja, de sitter igjen med én ting, men jeg tror det må fylles med mer for at man skal sitte, folk skal sitte igjen med en catchphrase eller noe ja, sitat. Men det fordi der du... parterapi funker som faren første og andre sesongen, og så det, liksom, det virker for meg sånn at man tyner, er det en selvfølgelig at man tyner ut liksom, en suksess så lenge som mulig, for det som det, jeg tenker det gitt at sånne humorkarakterer, sånne type karakterer som i parterapi, og det altså som Herman Flesvig sin karakter, ja. De kommer til å, sånn, ut, altså, de kommer til å gjenta seg selv på et tidspunkt. Ja. Altså, hvor mange sesonger skal man gjøre det til det på en måte blir utspill? For man kan, burde liksom Herman Flesvig helt ta inn nye karakterer? Det er, altså, det, men det jo, nå det jo en helt annen, nå en helt annen tid enn da vi holdt på, eller som for Torsdag for Nyland, det var jo et lineært TV-program som funket bra der. Og da følte jeg, man sa veldig om å vente litt, men redaksjon og sånn, og produsent ville jo at det bare skulle fore på med hittene hele tiden. Så det ble jo så det på en måte. Så det jo lønnsomt selvfølgelig å lage et konsept, og så bygge videre med nye karakterer, mens programmet fortsatt populært. Ja. For at folk blir kjent med nye personer, sånn som, sånn som Funky Gine, som jeg hadde på eksempel i sted. Så blir du kjent med Funky Gine, så blir du kjent med brødrene, så liker du de litt. Mm. Og så ikke bli ferdig med det før du prøver ut nye karakterer, så kan jo de nye karakterene, ideene, ta større eller mindre plass. Men det er den der prøving og feiling prosenten, eller prøving og feiling er ikke så farlig. Mm. Når du har tre gode støttekarakterer som alle da satt seg hos publikum, ja. Så da kan du teste ut med en ny person eller en ny karakter, og så ser man om det funker. Mm. Og så kan man gå videre med det i neste sesong. Det er jo, men det er jo liksom privilegier med å lage ukentlige programmer da. Mm. Da vet, får man føle litt på det, tilbakemeldinger om hva folk liker. Mm. Men NRK lager jo på en måte en sånn pilotepisode for å sjekke trøkket ja. Om dette her funker, og det gjorde de vel med førstegangstjeneste også, så da så de hva som funket, og så har de jo kjørt mer på de, men det å lage nye ting mens det populært, det tror jeg er viktig dersom man vil at det skal vare, hvis ikke de mener at de tenker at det er noe, da lager vi en 3-4 sesonger også. For karakterene blir slitt ut når du gjør det samme ja. Uke etter uke etter uke. Så tror jeg folk liksom, liksom får en mulighet til å lage ting på og bli satset på av kanal også. Det er jo litt mer sånn klore seg fast nå også da. Ja, så det er for at du vil jo ha jobbe med det du driver med
Og du har det har gått väldigt bra då. Så du har upplevt en annan ekonomi. Mm. Så du har tagit huslån och grejer då. Så då blir det ju fort att liksom bara man skviser och vrider den kluten lite extra mycket där som man trenger pengar till att betala avdraget och renta gått upp. Ja, exakt. Så det, ja, nej men det har inte någon uppskrift för det där. Jag tror det är bara det folk som har lust att jobba med det, så det är gøy att jobba med det vi jeg driver med humor och underhållning. Mm. De överlever de. Mm. Men hvis man mister driver och gnisten på som och utveckla sig och göra något nytt så jag säger själv att det är ju inte det folk Ja, da blir det ikke liv laget. Men det, det liksom litt nye tider for det der, eller det bare sånne gamle komikertraltene? For jeg følte alle mine, skal si gamle helter da, ja. Med hedelig unntak, at de utspilte seg selv. Altså typen som, jeg var veldig fan av Espen Ekbo, Otto Jespersen, og så kom man, kanskje for det at jeg blir eldre, jeg vet ikke, men jeg føler at liksom, de begynner å repetere det de har gjort mange år på rad, og også på en måte den snappen de på en måte hadde i kanskje för par tidigare år försvinner lite den ja, men jag tror alla har en annan peak i sin karriär. Och sån desidert största peaken jag har haft är ju Torsdag kväll från Nydalen och karaktärer som kom ut av det. Ja. Sån popularitetsmässigt då. Och så är det ju vanskligt att veta om det kommer någon ny peak eller man är förnöjd med att göra det. Mm. Man driver nu har ju haft en annan drive på en annan andra arenor eller humorarenor. Ja. Så har gjort at jeg har ikke synes det har vært gøy å jobbe med det. Mm. Og du ser jo Borat også, det er jo 15 år siden Borat kom. Ja. Og nå kom jo han også med Amigo-vin og drar opp karakteren sin opp av hatten. For det er jo vanskelig, for da nådde han jo veldig mange unge. Mm. Og hvordan skal jeg nå de unge igjen? Jo, det er kanskje Borat igjen da. Ja. Så nå har man, men så har jo de også blitt 15 år eldre da. Men det kan en karakter som folk husker litt fra barndommen eller vokste opp med, som igjen har lyst til å se på. Og det funker jo som bare det, sikkert. Jeg har ikke sett det nye, men jeg regner med at det funker dritbra. Ja, jeg innbiller meg det, ja. Men det funker sikkert kjempebra, og folk er vant med, de vet hva de får, og de vet hva de skal le av, og de er topptrent til å like dette her, for de kan det fra før. Og det er lett å dette litt tilbake til det at jeg gidder ikke å bygge opp noe nytt. For du må ta så lang tid. Du må ha lyst og du må synes det såpass morsomt selv for at det skal funke. Ja. Og det er ikke sikkert å ha den tålmodigheten og den humorkraften i deg lenger. Men så jeg går for 100%. Jeg må ha det gøy selv. Ja. Og så har jeg lave skuldre og forventer ingenting av folk der ute. Det er kjempegøy om folk liker det. Og så synes jeg det helt greit. Eller jeg må ta med at det er greit at folk ikke liker det. Eller jeg får jo veldig mye tilbakemelding på Instagram. Forrige posten var bedre. Dette var noe lavt enn hva det er om. Altså alle andre var sånn dobbeltklikk og er bare hjerter. Og, ja. 29,000 likes. Og så kommer jeg og legger ut, og så er det 16-1700 likes da, ikke sant? Ja. 200,000 følgere, men 16-1700 likes. Ja. Mens Mats Hansen legger ut nå, så er det faen meg 70,000 likes hver post. Er det sånn uunngåelig å sammenligne seg med jevnbyrdige Instagram-størrelser? Sånn hvordan uttellingen er på poster og noen? Ja, så uttellingen, det er at man tenker bare at, jeg vet ikke helt, det er vanskelig å si det greiene. Det blir litt sånn sport i det også. Ja, det er... Det, jeg klarer ikke å konkurrere så veldig mye i det. Nei. For nå føler jeg at man står liksom litt alene nå på de forskjellige plattformene sine også. Så ja. Man lager jo til forskjellige publikum. Så før så var det jo som sagt mer kamp og krig om seerne og lytterne på radio, fordi alt gikk til et fast tidspunkt. Men nå er det artigere at man klarer å bygge opp noe som folk faktisk følger med på, abonnerer på, leiter opp og gjør da egen fri vilje. Jeg får sånn omtrent sånn 5-6 hyggelige sånn ukjente meldinger i Instagram-inboxen. Ja. Cirka 2000 følgere på Instagram, og du har 200,000, så det vil si i en perfekt verden da, så må vi kunne gange det, så at du får
Jeg vet ikke hvor mange meldinger får du inn i en uke av typ anonym sort? Er det sånn 500-600 i dag? Nei, jeg får jo meldinger. Det er meldinger som kommer inn, men ja. det tror jeg alle som driver med, som har følgere og som driver med noe i underholdningsverden har får. Ja. Men jeg får ikke noen... Jeg vet ikke helt det. Men jeg har ikke så få som at jeg teller dem. Da avslørte jeg meg. Det er så mye kan jeg si at jeg går ikke rundt og teller. Jeg får ikke talt i det som kommer inn. Det er godt, det. Men jeg mister dritmange følgere. Hver gang du poster. Hver gang jeg poster noe. Ja, det har jeg hørt. Jeg sitter på en greie. I denne uka fikk jeg 700, mistet 400. Jeg mistet 300-400 i uka, altså. Ja, gjør det. Ja. Det er knallhard business. Men leser du mye av det som kommer inn, eller er du sånn Joe Rogan bare overser alt av kommentarer? Jeg har kommentarer på kommentarfeltet under posten. Ja, alt, det gjelder egentlig alt av alt hva folk måtte legge inn av. Nei, det kommer bare litt av på dagsform. Noen får svar. Ja. Veldig sjeldent. Ok. Men noen ganger så bare, ja. Bare, det synes jeg veldig artig, og det veldig sånn, det veldig tilfeldig så hvem som får svar. Men det er hvis det har kommet med noe gøy, som jeg kanskje kan gjøre noe videre med eller noe, men jeg pleier jo sjelden å poste, se på denne her da, og så legger jeg det ut. Mm. Her er en nyhetssak, eller her er et bilde av en som ligner på meg eller noe, så her er det sjelden jeg legger ut det. Legger ut andres ideer, hvis jeg ikke kan bygge noe videre på det selv. Da. Ja. Så jeg får jo mange tips, det regner jeg med alle folk som driver og kødder rundt på internett får. Mm. Og sier, ja, sjekk her, nå har han gjort det, og hun gjort det, og dette kan du lage noe gøy på. Ja. Så får man jo tips. Liksom. Ja, det er litt kult da. Ja, det er hyggelig det, men jeg bruker jo ikke det veldig mye, men det er jo gøy at folk følger med. Og... Mm. Så sånn er det. Men jeg ser på klokka her nå. Nei, jeg må stikke. Ja, du må stikke, ja. Jeg må stikke nå også. Ja. Men vi har jo sittet. Ja, kost oss. Det går jo 2,5 timer her. Det ruller fort her. Jeg kunne sitte og prate utover kvelden, altså det er ikke det. Ikke noe med det å gjøre, men jeg har et lite liv utenom podcasten din. Du har det? Ja. Skulle du tro? Så jeg skal jo inn i det igjen nå. Ja, så hyggelig. Det er jo... Fredagstaco. Ja. Har du handlet inn, så du slipper å stå... Jeg har jo en av døtterne mine er jo ikke glad i junkfood, så vi spiser jo ikke hamburger og pizza og sånn. Ja. Og hun ser på... På kvelden så ser jeg på yr.no på mobilen. Jeg er 9 år. Og setter klokka på 06:00. Oi. Ja, en time før vi våkner. Drifter. Hun er alene oppe. Hva gjør hun da? Jeg vet ikke. Maler hun pakker litt, kler gymbag, og greier håret litt, og ser litt på TV. Og jeg vet ikke, du får gjøre hva du vil på den timen, for det er ingen som skal opp før 7 her. Ja. For jeg skal sove i 8-9 timer. Det er jævlig bra. Så jeg skal hjem og organisere dagen hennes. Det høres helt smashing ut. To forskjellige unger. En tar alt på spark og er veldig løsningsorientert, og andre må ha alt på stell. Ja, det høres egentlig ut som mine unger, da. Ja, det er gjennomgående det er blanding av begge to, da. System. Ja. Nei, men takk for i dag, Wolf. Det var hyggelig. Ser jeg på cageballen, så kan du få nappa den nesa med ut av ledd igjen. Det skal vi gjøre. Ja. Også takk for nye genseren, nye sports. Nye sports, det er jo en ny... Liten plugg der. Ny line. Litt av plugg. Ja. Nye sports bordtennis. Ja, det er inni utsnittet. Limited edition. Ja, det er inni utsnittet. Ja. Sitter med den hele dagen, da. Ja, det er ikke noe problem. Nei, jeg har ikke problem med beste promoen du har gjort i hele år, da. Jeg tror det. Ja.